Ja, det var jo en trekning som tok litt lengre tid enn det kanskje de fleste av oss hadde forutsett, Kjetil. Men nå vi endelig gang direkte ish inne fra Bratislava I Slovakia og den første NM-øvelsen denne tredje uka. Det godt å være her og godt å være I gang. Og den som venter på noe godt og så videre. Ja, for nå kommer jo du I dag. Du kommer rett inn og skal være med å kommentere gjennom mesterskapet. Jeg har vært her et par dager og luktet litt på stemningen. Og det har vært stemning, selv om vi selvfølgelig ikke venter det virkelig storinnrykket før litt ut I neste uke. Men I dag det altså heads up som skal spilles, og vi skal gjennom ganske mange runder også I dag. Og det første TV-bordet vårt, så har vi ingen ringere enn denne mannen. Det NM-arrangør Frode Fagerli. Han oppe mot... Du kom ganske langt på Gardermoen, heads up. Jeg kan faktisk fylle opp med det som Morten sier her. Tredjeplass til Frode Fagerli, som vi hadde æren av å kommentere også I heads up på Gardermoen I høst. Absolutt, vi fikk se mye god heads up-poker fra Frode der, så får vi se om han klarer å kopiere det nå da. Han har kanskje litt mer å tenke på når han her enn når han var på Gardermoen. Blinder på 50-100, det 10.000 I startstack, men begge spillerne har da et ekstra liv, en jetong, som de kan veksle inn og få ytterligere 10.000 I jetonger. Martin Klein har jo også tredjeplass fra heads up sammenheng, det var vel I 2016 I Dublin. Ja, jeg tenkte på det at han var kanskje semifinalist tilbake I Riga for mange år siden, heads up. Men kan hende jeg ta et gamle feil her, altså. Jeg bare mente å huske det. Nei, jeg tror tredjeplass hans beste heads up-resultat, men han vant jo en heads up, du vet hva, I Nottingham. Tilbake I 2009, så var han vel, ble han nummer to vel. Men uansett, vi kommer tilbake til det litt etter hvert, for nå har de kommet seg til river her. Har gått ganske stille og rolig for seg. Det Klein som har 5-3, også kjent som Kjetil. Ja, det var denne 5-3 suthånda. Hvordan var det en? Best kjent som slæ. Du ville at jeg skulle si det, du. Så vi starter med en slæ, og det alltid gode nyheter. Det kommer nok til å bli mye av det utover her. Vi, for øvrig så spilles det akkurat nå... 10 heads up dueller I første eller det ikke, det en innledende runde til det som blir den første runden for som vi hørte Sverre si så har det en rekke spillere som fikk walkover, men vi må få ut 10 til da vi nede på 64 spillere som igjen. Da begynner det å gå opp fint nedover. Da går det veldig fint. Og det blir jo da nødvendigvis litt grann pauser også mellom disse heads up matchene. Vi skal gjøre så godt vi kan for å eventuelt få inn en erstatningsmatch hvis vi får noen som går radio unna. Mm. Men vi kan ikke love noe for de andre sitter faktisk og spiller I første etasje her på kasino, mens vi med TV-bordet vårt har fjerde etasje. Så det litt logistikk rundt det å flytte spillere opp på... det tar jo litt tid og turneringslokka den går, men det får vi komme tilbake til. Vi har god tid. Det har vi, og jeg tror det nok også noe som sikkert blir litt enklere når feltet blir mindre og litt mer håndterlig og sånn. Da får vi se hvordan det drar I veien. Ingenting som tyder på at denne her kommer til å være fort over, for her spiller de veldig forsiktig, Fagerli som traff tier på turn. Så parer bordet seg igjen, dobbeltparet bord. Esse på river. Klein sitter der med damehøy. Har da to par med damekicker. Og det kunne jo vært bra. 700 fra Fagerli, og Klein han velger å kaste, men tenkte litt grann på det der. Tror nok ingen av disse her interessert I å bli ferdig med duellen helt med det første. Så kjenne og ta litt på denne kampen nå I starten. Jeg tror nok det planen til begge, så får vi se. Morten Klein, han har jo prestert noe som Frode Fagerli enda ikke har prestert. Morten Klein norgesmester, ble det tilbake. Det var I Riga, Kjetil. Det var I Riga, ja. I 2011 var det vel. Fagerli har vært nære mange ganger. Andreplass Swords I 2014. Så har han også, I sitt eget mesterskap, så har han fjerdeplass I heads up. Det jo... to ordentlig hva heter det? Altså storkarer da i poker-NM-sammenheng og kanskje spesielt også I heads-up-sammenheng for det, Morten Klein leder vel heads-up-adelskalenderen som
som faktisk en ting. Og der ligger Frode på 15. plass, så de har vært med og imponert før i dette formatet begge to. Klein som byr 200 på driver med Kongehøy og får kast fra Fagerli. Utrolig fine lokaler her, altså. Jeg bare blir mer og mer imponert. Sånn, det er noe helt annet enn Dublin. Og så sånn at du på et kasino, og jeg synes det lokale nede var jævlig fint, det der NM. For der blir alle NM-øvelsene, blir det. Ja, eller fra... Det er planen, men det kommer litt an på hvor mange stor startfelten er. Hvis det over så mange, så går vi ned. Ja, var inne på dette med lokalene, og jeg enig med Morten Klein her. Det veldig fine lokaler. Det som vi nevnte, fire etasjer. Det noen trapper, og det litt flying opp og ned, men for spillerne sin del så kommer de til stort sett å holde seg igjen og samme etasje i den turneringen de spiller. Men det god plass her, og det ja, hva skal vi si, Dublin. Vi ble jo veldig godt vant til Dublin. Alt var tilrettelagt, alt var på stell. Etter da så mange år, første år i Dublin var jo 2012. Og her i Bratislava er det jo noen utfordringer som vi har snakket litt om sånn i forkant av at nordmenn gjorde sitt store innrykk, og det virkelig store innrykket kommer altså ikke før neste uke. Der er det noen utfordringer med tanke på egentlig mest servering og slike ting. Det jeg tror ikke helt de vet hva som venter dem, selv om Frode Fagerli har gjort så godt han kan for å forklare det, Kjetil. I tillegg så kan vi ta med der at det var de ikke klar over i Dublin heller. Når vi kom dit, eller da vi var der i 2012, så var det tomt for både den og det andre ganske tidlig. Og ja, man prøver jo å gi beskjed på forhånd, men det er... Når det nordmenn på tur som er glad i å kose seg, så overgår det de fleste forventninger. Klart største potten til nå, 2850 i midten. Fagerli som var best på flopp her med andre paret. Treff på kongen, så kommer det en dame på turen og som treffer Klein. Han har nå strid, men rigger jo fire til strid i bord, og den ganske åpenbar. Så vi ser hva Klein velger å gjøre. 2850 i midten, og Klein byr 2000. Han går ganske tungt her. Knekten til Klein gjør jo at han har beste mulige hånd, da, så han kan ikke åpne dårligere enn å dele på den. Og Frode, han syner. Long straight. Og det betyr at han nede på 6275, mens Klein oppe på 14000. Nei, det jeg sa at det hadde gått stille og rolig for seg, så plutselig så smalt det litt grann her. Ja, det skjønte jeg. Kontrollere med et syn i bånd der, Frode. Du kan ikke knekten, så skjønte jeg. Jeg vet jo at Klein, litt avhengig av dagsform, kan være ganske spenstig og gjøre mange småsprell innimellom. Kreativiteten ingenting å si på. Ja, det kom en liten oppfordring til de andre som sitter hjemme, men har planlagt reise til Bratislava litt senere. Vi snakket litt om dette her med servering og sånne ting som nok kan bli en liten utfordring utover. Da må vi bare være litt tålmodige. Men det dere bør gjøre, det å forhåndsregistrere dere, så at det går fortere når dere kommer til kasino. Da skal det gå ganske bradig unna. Men problemet er jo det at hvis det alt for mange som lar være å forhåndsregistrere seg, så vil køene likevel bli lange og store. For selv om du har forhåndsregistrert deg, så slipper du ikke foran de andre i køen. Mulig at de klarer å sette opp en liten desk ved siden av for de som forhåndsregistrerte. Men allikevel, det hadde jeg valgt å gjøre i hvert fall hvis jeg skulle ned hit. Utvilsomt. Og jeg kikket faktisk litt på det da jeg kom i sted, og de har lagt opp til at det er en kø for de som har registrert seg. Men allikevel, det er veldig viktig å få gjort det på forhånd, og det er også veldig viktig å komme i god tid. For om du skal spille en turnering som begynner 14.00, og du ankommer for første gang 5 minutter på to, da vil du ikke rekke starten. Sånn er det bare. Så de av dere som kommer ned hit utover uka, så kom dere inn og forregistrerte dere tidlig. Vær ute i god tid. Kan jo også fortelle til de som skal nedover, det kan jo endre seg selvfølgelig, men jeg fikk jeg må kalle det en hyggelig overraskelse da jeg skulle gå fra hotellet og hit i stad.
Tok jo på meg jakka som jeg alltid gjør og kom cirka 20 meter før jeg følte jeg hadde gått ned 30 kilo for det var jo glovarmt ute. Det sommer her, vet du, nesten. Ja, 19 grader sa Yr at det var. Det føltes ut som 28. Ja, det hadde vært mye mer enn 19 grader, så Yr har tatt mye feil. Men det blir litt kjølig på kvelden, så det lurt å ha med seg en jakke uansett. Ja, jeg har den med sånn at den kan være kjekk å ha på returen i kveld, kanskje. Eller så må vi oppfordre alle dere som ser på til å bidra med å spre ordet. Del gjerne linken til sendinga i deres egne sosiale medier, sånn at flest mulig får med seg at dette her foregår. Det setter vi stor pris på. Her er Klein som flopper striden. Det er to overkort for Fagerli, en kløbbel der. Fire som parer bordet på turn. Klein fortsatt best, og da skal han by. Og Fagerli kaster. Så 150? 75, 150. For øvrig 15 minutter lange blindnivåer. Og selv om Fagerli har ja, nesten halvert startsaken sin i det blinde går opp til 75-150, så sitter han fortsatt veldig komfortabelt. Minner om at han har den ene beige skjetongen. Den er verdt 10.000 i skjetonger. Han kan ikke bruke den nå, men han må veksle den inn. Da kan han bruke den. Et lite ekstra liv der, rett og slett. Og den kan være kjekk å ha. Vi har jo en chat på YouTube-kanalen også. Jeg ser at det er flere som har bidratt der allerede. Vi skal love å titte innom der i ny og ned. Men det kan fort bli litt mye å få med seg alt som skjer der, spesielt når den kommer bare til å bli mer og mer aktiv utover i NM-uka. Så vi skal titte innom der altså, men jeg kan ikke love at vi får med oss alt. Vi må tross alt prøve å følge litt mer på det som skjer på skjermen der også, Kjetil. Vi må ta og følge med litt i hvert fall. Nå er det jo på en måte full action her med at det flopper street og fullt hus og det ene og det andre. Ja, Fagerli går all in her på floppen 10-10-10. Klein har S-høy. Han smalte skikkelig. Det setter Klein på prøve her nå, Fagerli. 5450. Jeg kan ikke ha truffet 10. Det har du helt rett i, Morten. Du har et lite par. Ja, det var et mellomhøyt par. Helt, ja, godt lest av Morten Klein. Fagerli. Spørsmålet er om han kanskje ble litt for grådig der og tenkte at nå ja, hva skal man si? Det har åtte par og kan jo frykte, slik som hånda gikk før flopp, at Klein fort kan treffe et eller annet på turner river. Så godt fornøyd med det som lå i midten. Så vi så jo at, at Klein tenkte litt på det da. Han var jo ikke super langt unna kanskje å få syn av S-høy der. Med underkort åtteren i tillegg så ville det vært en fantastisk situasjon for Frodes del. Dame 6-8 i flop. Etter at Fagerli limpet inn fra knappen med S5 suit og flopper nøttflørsdraget. Men Klein ikke stort der for ham, så etter at han sjekker så blir Fagerli, og Klein kaster. Kan det titte innom chatten her litt, for det Marius Hol, han skriver artig at vi får sendt all action på YouTube. Det gjør det jo veldig lett å følge med for oss fans, skriver Marius. Og så lurer han på hvordan vi, Kjetil, som kommentatorer, tror at sendingen kommer til å endre seg. Så skikkelig godt. Ja, ikke så veldig mye som man kanskje skulle tro, er i hvert fall min tanke. Det er jo det er jo mye som er likt. Ja, altså selve produksjonen er jo det samme som vi har hatt siden 2011 i Riga. Og du og jeg er jo her, og Sverre er her. Nettopp. Vi savner Finn. Det gjør vi. Det må vi bare poengtere at det gjør vi faktisk. Men vi får mye poker, og jeg tror dette her kan bli vel så bra. Ja, det, og en ting som vi ikke kommer til å savne, det er jo reklamepausene. Jeg hadde tenkt å si det, men så var jeg usikker. Ja, nei, men det er jo ingen som jobber
med TV som egentlig liker reklamepauser, men det er et nødvendig onde fordi det faktisk koster mye penger å lage en TV-sending. Det er riktig. Ja, så det er noe man må leve med, men det er jo like irriterende for oss som jobber med det som for seerne. Det er faktisk det, altså. Det, og dere som ser på skulle bare visst hvor mange ganger du og jeg har vært ganske frustrert over timing og litt sånne ting, og det... Det slipper i år, selv om det kan vel være at YouTube også har et og annet reklameavbrekk hvis man ikke er premium-subscriber. Jeg trodde jeg var lilleblitt. For øvrig, det er det beste kjøpet jeg har gjort de siste 15 årene, premium-abonnement på YouTube. Jeg har en sånn gratis måned jeg kan aktivere, og det har jeg ikke gjort. Og nå skjønner jeg jo at det var en grunn til at jeg har spart den. Ja. For den er fin å ha nå. Veldig god. Men der er jo uansett reklameavbruddet 12 sekunder, ikke 6 minutter. Så vi får tåle såpass. Ja da. Ganske lik hånd. Klein og Fagerli hadde det der. Vi kom seg til turn, tenkte Klein at når Fagerli ikke er interessert, så gjør jeg et lite forsøk. Hva er rekorden i main event da? Er det 1279 eller 1260? Jeg husker ikke om det er rundt 1260-70. Ja. 1275 er rekorden i main event. Det var i 2015 da Jonathan Sperren ble Norges mester. Ikke sant? Det er vel og merke da Dublin-rekorden eller utenlands-NM-rekorden. Ja, den er tung å måle seg med, den som er fra Gardermoen. Eller er den fra Stokken? Gardermoen var 2123, ja. Tror jeg det var. Det var Preben Sokkan som ble norgesmester det året. Stemmer. Det blir spennende å se i år. Det er allerede en del folk her, og vi forventer stort innrykk over helgen. Så. Jeg tippet litt under 80 spillere i denne turneringen her, og føler at jeg starter jo sånn sett ganske bra med 74. Ja, du traff veldig godt tid til. Får vi se om vi klarer å være like skarpe når vi har gjort dette noen dager. Igjen så har de kommet seg til turn her ganske raskt. Lagt inn litt mer penger her nå. Klein som treffer på floppen har beste hånda. Ikke noen kløver der for Fagerli. Så nå Klein ligger fortsatt på 14.000. Fagerli da og litt under 6. Sluttarm med decimaler, det er noe Martin Iversen ville likt, eller setter han nok veldig pris på, tror jeg. Når var første gang du var med? Vet du, jeg så bildet da nå fra, det var litt morsomt faktisk, fra Grebbestad. Det var nok første gangen jeg var med og var Grebbestad. 2006. Og så var det Göteborg, var det? Mm. Ja, det begynner å bli en lang NM-historie. Det var i 2007, det var i Grebbestad, kanskje, eller var det 2006, sa Kjetil Morten. Ja, nå må du høre på Kjetil. Nå må du høre etter her. Det var for øvrig også mitt første NM, så det husker jeg godt. Og det var jo Johnny Lodden, i hvert fall kom på tredje main event, men jeg husker. Check, Albert. Stemmer det? Check. Hvem var det som vant? Han ble EPT-mester ikke lenge etterpå. Var det nå? Blander jeg mine egne kort her, muligens? Det var ikke Bjørn-Erik Lenne som vant. Nei, han vant. Han vant i 2005. Nei, Jan-Erik Sørensen ja, vant i 2006. Ja, det var det jeg tenkte. Det var Jan-Erik Sørensen som slo Morten Bremseth. Stemmer det. Heads up. Stemmer det. Det var et interessant år, husker jeg, hvor vi satt i, jeg husker det som en sånn svær sånn hangar i Grebbestad, og full av pokebord og hyggelige folk. Veldig gøy. Ble arrangert helt tilbake i 2002, egentlig. Ja, 2002 var første. Bjørn-Erik Lennes seier året før var jo da den siste seieren på norsk jord, så da vi fikk poker-NM i 2015 på Gardermoen også, så mente jo han at han var titelforsvarer. Og han tok jo på en måte ikke feil heller. Så det var litt sånn litt rart det der. Det har vært mye gøy opp gjennom årene i NM i poker, og det er mye gøy å mimre om. Og det kommer til å bli mye mimring. Helt til og med
søndag om en drøy uke. Da først skal main event avgjøres. Da skriver vi nye sider i NMs historiebøker. Det var folk fra hele Norge som var med, det var det som var gøy. Og var det flere øvelser og sånn da? Det var bare med en. Bare med. For øvrig så kan vi nevne det at hvis det er ting dere lurer på rundt arrangementet og også sendingene, så finner dere stort sett det meste av informasjonen på poker.no. Der finner du både oversikt over turneringsprogrammet, du finner vårt sendeskjema, vi får legge til det, Kjetil, vårt planlagte sendeskjema. Ja. Det er det vi minst kommer til å sende. Ja. Og vi skal selvfølgelig gjøre så godt vi kan for å få trykket inn så mye som mulig av det som skjer her i Bratislava gjennom de neste dagene. Men vi vil ikke ta noen sjanser, for det er jo litt logistikk rundt det, hva som lar seg gjøre. Det er ikke bare du og jeg, selv om du og jeg, vi kunne gjerne sittet og kommentert poker til klokken 5 på morgenen hver eneste natt. Men det er også andre som jobber med den produksjonen, så der fikk jeg ikke helt medhør da. Men det blir mye, og det minst blir finner dere i sendeskjema på poker.no. Kan være fint å bokmerke den siden først og sist. Som du sier, der kommer det daglige saker med en liten recap fra dagen før, regner jeg med, og litt hva som skjer på den aktuelle dagen. Så poker.no er din kilde til informasjon i tillegg til denne YouTube-kanalen. Og har du ikke gjort det allerede, trykk abonner på denne YouTube-kanalen. Da får du også, kan du velge å få litt varslinger og sånn når vi har sendinger. Ja, og så kan du få lov til å være med i chatten. Det også. Skal ikke undervurdere steder. Det kommer litt chatmeldinger, jeg ser. Du spiller for ærlig, vet du, men jeg må sjekke litt for det. Ja, faglig. Ja, syne med konge høy her. Klein som traff klokkereit på tørn, hadde beste hånda hele veien annen. Så får litt grann betalt, men ganske liten pott der. Og Fagli, han drev med vareopptelling nå. Jeg spiller helt selvfølgelig, ja, mot hverandre, det er ikke det. Vi har satt til siden av hverandre på noen bord opp igjennom et par gang, tror jeg, faktisk. Ja. Jaså, første møte da i headsupene mellom disse to som begge har gjort det såpass bra opp gjennom årene. Jeg husker ikke helt. Satt vi på sånn. Race. 8-7 suit for Klein som åpner til 325. Og Fagli kaster. Har jo tradisjonelt i headsupen vært slik at man kan velge selv når man vil veksle inn dette andre livet da, og få ytterligere 10.000 i jetonger. Jeg går ut ifra at det gjelder også i år at du ikke trenger å være tom før du må veksle inn. Men det er noe egentlig som jeg bare har gått ut ifra er en selvfølge blitt. Plutselig så kan det komme forandringer på det, men jeg tror det er det som er regelen. Jeg skulle til å si at det ville overraske meg veldig hvis jeg har endret på akkurat den praksisen. Men jeg vet jo ikke heller enda. Så vi har jo sett eksempler tidligere på de som har valgt å starte matchen med alle jetongene i spillet og sånne ting. Og det er jo ikke helt uvanlig når man kommer ned i et par tusen for eksempel, at da veksles det. 8-6 for Fagli. Da med to suit for Klein. Velger forsvaret, han flopper to par her. Og sjekker. Check. Fagli sjekker bak. Ny fire på turn. Fint kort for Klein som nå er ganske sikker på at han er best. Gir han Fagli en mulighet til, og nå så fremt ikke han er oppe mot en firer, så vet Klein at han er best. Fagli kan jo tro han får deling her, og han setter Fagli all in, Klein. Tenker vel det samme, at Fagli kanskje syner for å dele. 13.500. Jeg synes ikke at jeg tror faktisk du har dame, så jeg kaster meg, men good read. Vis opp da, for det var vist å se på TV uansett etterpå. Da får du se på TV etterpå. Ja, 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 ja. Nei, her spilles det kort.
Jeg tror egentlig vi bare kan lene oss tilbake. Kjetil og vente på neste headsup-runde, og så la disse to kjøre showet. Hadde det. Gi oss gjerne en tilbakemelding hvordan lyden på bordet er for dere som ser på. Om dere hører Frode og Martin. Nei, gjør ikke det, for nå prater du opp på dem. Ja, jeg hadde tenkt å legge på det når jeg klarer å holde kjeft. Men, hvis man har det i tillegg, så er det enda mer gøy. Off for Klein, som skviser her. Det var en syver først, da, og så skviste han fram en firer bak. Limper inn fra knappen. 3-2 for Fagerli, som checker. Kan vi jo potensielt få, hvis det kommer noen lave flopper nå, så kan det bli litt action. Så er det sekser i døra der i hvert fall. Fire dame, seks Klein som treffer. Det er hulldrag for Fagerli. Og syn. Syver på turn. To par for Klein nå. Check og byr tyngd. Ja, byr det bare 500, men det var mer enn nok til å få Fagerli til å kaste hulldraget sitt. Begynner å bli litt travelt for Frodes del da. Fagerli sitter med 4000. Selv om han har ekstralivet, så er det en stack som spiller litt dårlig, så han kan ikke henge på og ta seg flere felleskort da, og begynner å bli for dyrt for han. Så i hvert fall nå, som det blir økning til 100-200. Ja, det har vært en del travere også i chatten på YouTube, om nesten begynner med Summerbirdie, som kommer sjukt sent inn her, og er passe bugged over at det ble forsinkelser, og at hun har barn og mann som må hentes i barnehagen, og sånn, er i bilen nå med snart klar med dere på TV. Nå ble det forsinkelser i heads-up-turneringen også. Den startet en drøy halvtime etter planlagt tid, så du har ikke gått glipp av så mye enda Summerbirdie. Så er det Tonje Stalvik som angrer hardt på at hun fikk seg nytt barn. Det var brutalt. Ja, men hun vil til NM, men det kommer flere anledninger, Tonje, og jeg tror ikke du angrer på det, sånn i etterkant. Jeg har selv vært nødt til å stå over NM på grunn av barn, og når jeg fikk det litt på avstand, så går den angringen over, hvis det er en trøst til Tonje. Klein som flopper førstedrag her, Fagerli med toppar på floppen. Otter på turn. Går check. Klein byr og Fagerli syner. Fint turnkort for Klein det her. Ja, det er det, for han har åpent striddrag også. Kommer det en otter til som parer bordet, da er det... Nei, unnskyld. Ja, men det er kløver, så Klein har først. Det har Fagerli også. Fagerli som byrer ut. Flush. Ja, det er jo. Ja, dårlige nyheter til Fagerli der, men der har du det eksempelet på et slags blokkbud da, fra Fagerli, at han dikterer hvor mye det skal koste, og vet at Klein kan ha en høyere kløver, men at han da i hvert fall slipper, hvis han sjekker, så slipper han å syne et bud som kanskje er tyngre fra Klein. Det er vel det som er tankegangen til Fagerli der. Kaffegeir er inne og skriver, jeg var inne på dette med hjemmesittere, siden det er noen av oss serier som dessverre ikke får kommet ned, selv om vi ekstremt gjerne skulle vært der. Kan dere sende Sverre på en fullstendig rundtur i lokalene for å vise lokalene og fasilitetene? Det kan vi, Geir. Det tenkte jeg også, at det var en ganske god idé. Ja. Så det der, såpass må vi klare å få til. Det kommer til å bli mye fra, jeg håper å si, fasilitetene rundt omkring. Og kanskje til og med også litt fra Bratislava by, vet jeg at det er planlagt. Så Sverre, han kommer til å dukke hyppig opp. Man har en ressurs, så skal man bruke den. Uten tvil. Jeg tror han kommer til å by på mye kule innslag utover uka. Altså. Frode har vekslet inn ekstra brikka si. Så nå er vi i den situasjonen at skulle Frode Fagerli gå tom for skjetonger, så er kampen over. Da vil han være ute. Mens Morten Klein ser vi har ekstra livet sitt i behold. Men da betyr det at de har cirka sånn innenfor en tusendapp, tenker jeg, omtrent like mye skjetonger i spill i hvert fall. Ja, det jo. Det tok
litt tid dro han der. Ja, det er litt taktiske vurderinger man må ta der, for det er jo som du sier, Kjetil, at hvis Frode nå taper de 13.000 han har igjen her nå bak, så er han ute av turneringen. Det er klart han kunne fortsatt med den stacken han hadde og håpet på å få en dobling og en til og så plutselig vært tilbake. Men det er jo det der, når han spiller heads up, vi ser det jo nå, det har jo ikke vært ikke mange premiumhender som har kommet. Og du vil jo gjerne prøve å få maks ut av de gode hendene når de først kommer. Og da er det klart det er litt grann surt hvis du har en buss og så kommer restene. Ja. Når du har en 5-6 big blinds der og et ekstra liv, så angrer du litt på prioriteringene hvis S-paret dukker opp. Så det blir litt risikoanalyse, ja. Rett og slett. Hva risikerer jeg å tape, og hvor mye potensielt kan jeg vinne? Så må man veie det opp mot hverandre. Pocket 3 for Fagli, som fortsatt er best etter floppen. Knekk 2-2. Klein har S høy og sjekker. Fagli byr 800. Byr full pott der. Til å ikke inneholde en treer, så må det der være noe av det bedre du kan få med et trepar på hånda av flopper. Se på Klein, sitter og tenker litt nå. Før han sin, kaster S-øy. Ja, det var nesten sin. Ja, det var nok. Jeg får vinne et par hender av, da. Det var nok det at Frode gikk såpass tungt her som gjorde at Morten kastet S-en der. Jeg hadde par på nå. Ja, det tviler jeg ikke på. Ja, Morten Klein er jo ikke den eneste i Klein-familien som spiller denne heads-upen. Har både datter og nevø som... ja, datter fikk jo ikke walkover hun heller. Jeg vekslet noen ord med han nevnte nevø, Niklas Tangen Klein, og han var storfornøyd med det at han var den eneste Kleinen som var sikret å komme til runde to, for de to andre måtte ut og spille første runde, så han fikk walkover. Ja, og Julie Klein, hun fikk vel Afshin Malikani som motstander i denne innledende runden, får vi si da. Det er ingen hvem som helst, det. Lang dag, de som fulgte heads-up-sendingene våre fra Gardermoen i høst, de fikk se at Afshin, han vet å bite fra seg. Ja, og etter tilbake i 2014, etter mange dager med, jeg håper å si, multiveispilling, så endte han jo til slutt heads-up mot Gaffel, Vegard Nygaard. Men gikk tapen ut av den heads-upen. Men det var jo en fin trøstepremie til, til taperen av den duellen. Akkurat i main event så er andreplassen godt betalt, altså. Men det er som jeg har sagt før, at sølv er ikke alltid like gøy i poker og boksing. Nei. Klein fortsetter å floppe godt her. To par på konge knekt av med flopp etter at han... igjen har gikk over Fagli knappen, 9-6 for Fagli. Det er et hulldrag, men det er den lave enden av striden og slik som det ble spilt før flopp. Selv om det skulle komme en tier på Turner River, så kan han ikke være sikker på å ha beste hånda, så han velger å kaste. Klein opp på 17.000 og minner om da at han har... Der du skal av, Frode. Nå kommer det av der du skal av. Åh, var du så god nå? Ja, nå var jeg god. Ja, minner om at han har ekstra livet sitt fortsatt, da, Klein. Bastrit, eller... to par, kanskje, da. Tress. Nei, det hadde jeg ikke. Hæ? Nei, det hadde jeg ikke. Åh. Oh. Schenk? Nå får jeg kort, liksom. Det er det beste jeg har.
Hva er det å si til det der, Stig? Nei, jeg velger å... I forkant av dette Norgesmesterskapet så hadde jeg bestemt meg for at... det er jo ingen som hører på meg, Kjetil. Det er jo... Ja. Jeg synes jo det er litt gøy, fordi jeg var og spilte litt kort med noen venner hjemme lokalt her for ikke så veldig lenge siden, og da kom det opp som et tema hver gang det ble skjenka. Så fikk jeg høre det om at dette her synes jo ikke du noe om. Nei, jeg vet, det har utviklet seg til å bli et lite monster der, altså. Jeg kan ikke sitte på et pokerbord med nordmenn uten at det blir nevnt. Eller at noen sier at hvis jeg gir deg skjenk hvis du ser på kortene dine. Det er mange som sier også. Det har blitt en veldig mye større greie enn noen hadde kunnet forutse akkurat det der og der. Så. Men det får vi bare kose oss med, tenker jeg. Frode Fagli, mye av han er spent på selvfølgelig utfallet av denne headset-duellen, men også hvor mange nordmenn som til slutt kommer. Men det er jo indikasjoner da, Kjetil, på at det er at det blir nok mange, for det er ikke så lett å finne hotellrom i byen. Nei, det er kanskje ikke det. Det er jo kjempegode nyheter for Frodes del, vil jeg si. Det er ikke så gode nyheter for de som skulle hatt et hotellrom. Det finnes vel fortsatt, men da må du regne med å betale litt for det. Lite tips til de av dere som driver og prøver å finne overnatting, er å ta en liten sjekk på litt Airbnb og litt sånne ting, for der har jeg hørt det er mange som har finnet noen ordentlige varp. Ja, det er et godt råd dere får av Kjetil der. Begge treffer i flopp her for øvrig. Fagli med pest og hånda har det fortsatt når det kommer en nier på turn. Men det er dette hulldraget da for Klein, i tillegg til par han har. Fagli har jo sjekket igjen, ligger bare 800 i midten. Nå skal Klein by, og Fagli syner. Kommer det en konge på river, det er hjerter. Tre hjerter i bordet. Og Fagli byr igjen, har nå to par. 1500. Det er nesten full pott. Kommer jeg sikkert til å få kjeft av André Byberg. Det skal vi komme tilbake til litt senere. Klein kommer seg av. Traff for øvrig André Byberg på Gardermoen på vei hit da. Og da ble det kommentert at han så streng ut. Jeg trodde ikke at han så ung ut. Det har han alltid gjort. Ja, det er godt poeng det. Men nå skulle han på jobb en uke, så nå var det på med strenge fjeset, for nå var det bare å komme seg til Bratislava og hente seg litt flere enn en titler. Ja, han har jo to fra før. Siste kom for to år siden. Spiller ikke den turneringen her da, den valgte han å stå over, men han er nok klar til det meste annet som foregår. Fagli med S7. Velger å limpe inn. Klein sjekker med 10-9. Floppen konge 4S. Frode Fagli med toppar. Fortsetter å slowplaye. Han har jo trykket opp en egen T-skjorte hvor det står slowplayer. Han burde ha på seg den nå. For det er akkurat det han driver med. Og får, skal vi se her, 400. Får ikke noe action fra Klein. Jeg tenkte å kommentere det i sted. Da disse satt og pratet om hva Klein hadde på hånda. At Frode Fagli er en av de jeg vet om som er flinkest til å... Det er leit å høre at du er redd. Åf, jøsses. Det var Siri på klokka mi som skulle delta i samtalen. Og hva var det hun hadde å by på der? Det er leit å høre at du er redd, synes jeg. For du sa jo at jeg er redd for at... Ja, ikke sant? Ja, nei, hun sier jo at jeg har et ganske anstrengt forhold om den, så det, jeg har nemlig fått meg en valp som heter Messi, og den, ja, det er noe helt annet. Men Frode, flink til å skaffe informasjon ved bordet, så det synes jeg er litt fascinerende med den, det som ser ut som helt uskyldig smalltalk, som han ofte bruker til å få de svarene han er ute etter. Litt som Siri.
bunnpar for faglig, åpen stridtrag og bakdør flush for Klein. Tillegg da til to oppkort til faglig sitt par. 650 fra Klein, faglig syner. Knekt på tørn. Fagli har sjekket. Klein har jo ikke noe ferdig hånd ennå. Skjønner vel at Fagli har et eller annet siden han synte på flopp. Fyrer igjen. 1500. Knaker det litt hos Fagli. Par bra er jo noe som heter han. Ja, og Fagli kjenner jo Jan Olav Sjåvik godt. Og han syner med beste hånda. Og river. Dette her blir interessant å se om Morten Klein har tenkt å fyre en gang til her. For det er jo et fint kort for Frode selv. Eller om han gir opp nå da. Han vet jo at han ikke er best der. Eneste sjansen han har til å vinne denne her, det er ved å få denne mannen til å kaste seg. En ytterst veldig sjelden gang så vil han sjekke bak og være oppe mot 5-7 og vinne, men det tror jeg ikke er med i analysen. Det er nok en god del draghender som Klein tror han får til å kaste ved å by en gang til her. Du har lik hånd, 9-10, to spar. Masse varianter her som han er sikker på at han vinner mot med et bud. Men så er spørsmålet om han er oppe mot en annen type hånd som har en faktisk styrke her da. Har du noe? Der klarte ikke Fagli å være stille lenger. Hvordan tolker Klein det? Nei, han gir opp. Ja. Ja, spørsmålet er hvor mye tror du at Klein måtte bidde der for å få kastet fra Fagli med bunnpar? Jeg tror han måtte bytte mye, faktisk. Ja, to par da, for å være helt korrekt, for det var jo paret på ord, ja. Sant. Ja, han synte jo på tørn, og hvis han bestemte seg for at han ikke trodde Morten Klein hadde noe på tørn, så endrer jo ikke den situasjonen seg på river. Det er en fin pott for Fagli. Det blindene går opp til 125-250. Fagli lipper inn fra knappen med knekt 7. Det er et test der hos Klein. Vet ikke hva han har bak. Men skal du bare ha ett kort, så har han jo valgt et bra ett. Ja, det vil jeg si. Treffer ikke nok ikke på det. Det gjør Frode Fagli. Har knekt på dame, knekt 9 flop, to kløver. Sjekk, sjekk, toer på turn. Check fra Klein, da tenker Fagli at det er greit å by. Byr 500, og nå kaster Klein eset sitt uten å tenke noe særlig over det. Ja, da var nok ikke det sidekortet så veldig koordinert med floppen.
Fagli er i ferd med å hente seg litt inn igjen her. Ja, oppe på 18.000. Så da har han jo overtaket i de skjetongene som er i spill, 18.000 mot 12.000, men Klein har jo da 10.000 til som han ikke har vekslet inn enda. Da får vi oversikten her. Det var ikke nøyaktig nok med 18 mot 12, så vi måtte inn med 58,4% av skjetongene for å få det helt på spikeren. Ja, det har vært mye aktivitet i chatten også, men jeg synes igjen jeg må trekke Gera, for han lurer litt på om bruken av de gamle Twitter-kanalene, skigarene, hashtaggene, kall det hva du vil, om de er lagt ned. Neida, vi har planer om å bruke hashtag PokerNM, og litt av grunnen til det er at når en ting, dette er første dag, første øvelse av NM, og på da YouTube-kanalen til PokerNM, som jo har... det lå litt brakk i ganske mange år etter at da TV2 overtok sendingene, men nå vil den være mer aktiv igjen, og vi kommer da mest sannsynlig ikke til å klare å følge så godt med på chatten, for det blir nok litt aktivitet der, og da kommer vi til å bruke også Twitter med hashtag PokerNM parallelt. Ja, og det har jo en annen effekt også. Det er at på Twitter så kan det være andre som får med seg hva vi skriver om PokerNM og finner ut at de har lyst til å ta del i morgen. Mens inne på YouTube så er det jo bare oss som allerede er her. Ja, og så er det altså rett og slett, hvis du har et spørsmål som du veldig gjerne vil ha svar på, for å være sikker på at vi ser det, så er Twitter tryggere sånn sett. Uten tvil. Det kommer nok til å gå en kule varmt i det kommentarfeltet når ting skjer i litt høyere tempo om en ukes tid. Nå skjer en ting på bordet også. Begge spillerne som startet med par. Floppen 6-6-5. Begge med to par nå. En flopp. Begge to liker dette her selvfølgelig. Ja da. Klein blir 700. Får syne. Firer på turn. Gir Fagli. Han har noen flere odds nå. Han vinner med en toer eller en treer. 1050. Klein skal ikke ha noe av flere gratis, eller ikke gratiskort i hvert fall. Han skal vil helst ikke gi Fagli noe flere kort nå. Det er klart det var tredje spar da. Klein har jo nå stridflørsdrag med spar 4 på turn og spar 8. Det blir 1050. Fagli vinner med spar 2. Med andre spar... altså alle andre spar, så er det Klein som vinner. Og spar 7, da får vi dagens high hand, som det ofte kalles. Den stridflørsen blir vanskelig å slå i så fall. Velger å kaste seg der, Frode. Disiplinert. Ja, det var jo et ganske saftig bud der. Veldig koordinert bord også, da. Så det var en god mengde hender som slår et overpar der. Ja, og du kan allerede dra stein dødt, så det er jo ikke bare det budet der som var tungt, men det er jo det budet som Klein truer å komme med på river også. Det er absolutt den mest slitsomme formen på boken. Ikke noe pause, liksom. Må bare kjøre på. Ja, som du tidlig begynner å base på deg også. Da er det slitsomt. Det er det som gjør det litt morsomt også, at det er... Det er noe av det morsomste, eller det sier jeg med alle øvelser nå, ja. Fixlimit er ikke min favoritt, men de andre øvelsene er så drit. Klein som fortsetter å floppe godt her, toppar på 6-8-5. Fagli med S3, han sjekker, og så treffer han på turn. Og da skal Klein ut og by 8-paret sitt. Han er 250, Fagli velger bare å syne. Tier på river. Fagli med beste hånda og toppar. Klein som snakker først. Byr i front. 550. Fagli syner. Tilbake på 17.000 da, Fagli. Klein spiller effektivt nå på 13.000, men har altså 10.000 i bakhånd. Skulle han veksle inn den beige skjetongen som han har igjen.
Nei, vent da, jeg synes det så ut som Frode hadde bedre sjetong der også. Det er 5000 sjetong. Det er det det er. Sjekker kanskje. Mens Morten har 5000 sjetongene sine nederst i stabberen, som vi ser konturene der, så har han en litt større sjetong som står litt for seg selv der. Det er ekstra livet. Godt sett, Kjetil. Det er godt, den holder seg ung og fresh. Takk skal du ha, Kjetil. Øya funker. Vi sitter cirka 20 cm fra en 48-tommers TV eller hva det er. Ja, det har vært rause med TV eller monitorstørrelse her. Ja, ja, allikevel så kjenner jeg at jeg myser litt, så jeg skal ikke skryte for mye. Rein med pocket 9. Er det ikke noe limping av knappen? Han høyner faglig med dame 7 suit. Det er computerhånda, eller faktisk litt bedre enn computerhånda i og med at det er suit. Hvorfor heter den computerhånda? Det er fordi den er den mest gjennomsnittlige hånda som du får, altså i håndstyrke da. Ja, skikkelig midt på tre. Ja. Par i 9 er noen knep over, og det ser vi jo litt hvorfor. Her er fortsatt ledelse etter en ganske kjedelig flopp. 4-3 knekk, det er en kløver der for Fagerli. Kvein har bydd 600. Fold. Og forkast. Jeg ser Natalie Sæter, for øvrig. Riktig uttale, har jeg fått streng beskjed om. Hun begynner å angre på at hun dro til NM. Første tanken min var, gikk det så dårlig i går kveld, Natalie? Så jo ut som du hadde det gøy. Jeg kan hende jeg blinkser litt nå, men jeg mente så i sted at hun vant en satellitt i går, blant annet. Så ja, det var kan ikke klage for mye. Nei, men du følger opp med at hun savner lillemor hjemme. Det er lov. Ja. Så er jo deltids superdad, som hun skriver hjemme. Det hjelper jo. Deltids er heltidspappa. På Skjønberg Løvik. Fagli med 5-3, Klein med 8-2. Checker floppen konge i 6-konge. Ny check fra Klein, da skal Fagli ut og by. Har jo flushdrag når det kommer ut til dagen på turn. Og får Klein til å kaste. For øvrig, Spike D, a.k.a. Martin Søkstad, han hadde vel skrevet her for litt siden at det var ankomst om 10 timer. Følte akkurat opp med at nå er det 9,5 timer til. Ja, ok. Så det går mot avreise, og det er veldig hyggelig. Gleder meg til å se flere kjente fjes. Det er jo alltid sånn første dagen. Nå kom jo jeg, som vi var inne på i dag, da. Så jeg har jo ikke fått vært her så veldig lenge før vi satt oss ned, men jeg kjenner det at jeg hadde ikke hatt noe problem med å slå her noen timer med å bare gå og prate med gamle venner som ikke har sett siden forrige gang det var poker henne. Pocket 10 for Fagerli. Etter at Kleina åpnet konge 6 på knappen. Nå velger han å trebette. Til 2525, ganske saftig også, og Klein han kaster. Så må jeg innom et spørsmål som Jan-Erik Avseth stilte for litt siden. Avseth har jo blitt en litt sånn levende legende. Han har vært mye prat om Avseth. Men han skriver, tror Monica Vaca er en av favorittene til headset-titel. Hva tror kommentatorene og dere i chatten? Vanskelig å si imot, for å si det på den måten da. Monica Vaca, hva skal du si, dominerte jo headsup-feltet på Gardermoen i høst, så hun er jo en åpenbar kandidat til å bli Norgesmester her også. Ja, Avseth er medgangssupporter. Ja, det er sant nok. Ja, hun er jo regjerende Norgesmester-ish, altså i og med at hun er den som har vunnet headsup sist, men regjerende i NM i utlandet sammenheng, så er det jo Ole Martin Nygaard. Ja. Han vant i Dublin i fjor. Men Monica er blant favorittene, uansett hvilket felt hun stiller i, vil jeg hevde da. Ja, det tror jeg også, uansett hvilken motstander og hvilket format som spilles nesten nå. Check.
Fagli som endelig har begynt å plukke opp noen starthender etter at han sutret litt over det sånn innledningsvis. Nå er Stame og treffer i flopp, og alt er bare fryd og gammen. Kajen sitter der med Kongehøy. 750 fra Fagli. Her skal vi opp, sier Klein. Jeg hadde tenkt å skyte inn at det er litt synd for Frodes del, som har klart å skjule hånda si såpass godt at Morten Klein ikke har all verden. Men vi ser jo at Morten Klein trenger ikke all verden heller for å bli litt kreativ her. 2100. Så han overbyr potten bitte litt grann. Det ligger dobbelt flushdrag i bordet da. Men jeg tror Frode Fagli, han skal ingen vei her. Han trives med situasjonen han nå. Har to par. Paret bor med dame kicker. Veldig fortvilende situasjon for Morten Klein da, for det når man sitter og spiller heads up og de har holdt seg såpass saklig som de strengt tatt har gjort frem til nå. Og når han endelig da prøver seg med å duppe tærne på litt dypere vann, så er timingen helt feil. Fagli bruker litt grann tid på synet, tenkte vel på om han skulle gå over, om det var noe vitsig, men han sitter jo i posisjon og kan jo egentlig bare la Klein fortsette å fyre. Nå treffer Klein på river, rutter 8. Snakker først her, nå har han showdown value. Og han byr 5500. Og har igjen da 4475 bak. Fagli tenker vel på, er det nødvendig for meg å gå over her? Hva er det jeg får syn av da som jeg slår? Det er selvfølgelig et S med dårligere kicker enn dame. Så her har han en aldri så liten avgjørelse. Kan velge det sikre fremfor det usikre og bare syne. Kan gå for full verdi, håper han får betalt av et S som har dårligere kicker. Men hva? Det alternativet der så jeg ikke helt komme. Nei, jeg hadde tenkt å skyte inn at jeg for min del hadde valgt å syne, fordi han, hvis han tar feil, så hadde han bare sittet igjen med 5000. Men det å kaste seg der, det var ikke jeg forberedt på, for å være helt ærlig. Nei, altså, det er jo alltid veldig lett for oss som sitter med fasit og ser at det der var... Dumkast? Hæ? Var det dumkast? Både ja og nei. Kan du utdype litt til, Frode? Jeg er veldig nysgjerrig på det. Det er, altså jeg ville bare for å undersøke det, at det er veldig lett for oss som sitter og ser hullkortene her, men altså, det er ikke så ofte at man får så gode hender. Og igjen, det ville vært dyrt for Fagli. Hadde han tapt den, så ville han vært under 10.000 igjen. Men det kastet der, det setter jeg et aldri så lite spørsmålstegn ved. Nå får han en ny mulighet med S-knekta, men Klein har et par på hånda. De har kommet seg til flop 7-8-3. Klein byr 500. Fagli syner. Kommer det hjerte 9 på turn, som gir Fagli et stridflørsdrag. Check, check. Klein har hjerte 2. Så kommer det en konge. Klein fortsatt best. Så checker de ned. Hva er det? Den hånden gleder jeg meg til å... Ikke tenk på det, slow play synes jeg er gøy. Jeg tror det er et spørre Frode Fagli litt om etterpå. Jeg tror det er å vise et overpann hvis det er slått. Det er sant. 153 var det, ja. 150, small bet. Ja, jeg må bare ærlig si uten at det nødvendigvis er noe kvalitetstegn eller fasit på hva man skal gjøre. Jeg hadde ikke klart å kaste S-dame. med toppar du se etterpå, to i par i bordet TV, og en rekke dårligere S som du har slått. Hæ? Hvis det var bløff, så var det pent, ja. Ja, det var pent. Hører at Frode, han har ikke spesielt troa på at det var en bløff. Men jeg har jo ikke akkurat altså, jeg synes ikke, hvis vi ser det fra Frodes synspunkt da, så har jo ikke han fått se noen showdowns fra Morten som har vist at han har, ja, han har jo vist litt begge deler. Vist at han tør å by med drag, og han har jo ikke blitt, altså ingen hadde blitt tatt med hva skal du si, buksene på knærne ordentlig. Så
Det er et veldig godt poeng du har der, Kjetil, for Morten påpekte jo tidlig også i headset-duellen at nei, jeg har ikke tenkt å vise deg noe kort. Nei. For du ser det på TV, sa han. 16. Det er jo en regel med dette med mobilbruk når man sitter på bordet. Du kan ikke sitte med mobilen mens du er i en hånd, og da blir det vanskelig når du spiller heads up, for der sitter du stort sett i en hånd hele tiden. Ja. Er det en mobil som ikke står så veldig rolig denne uka her, sånn, så er det Frode Fagli sin. Ja, jeg tror når han spiller heads up, så tror jeg han faktisk, det er en av de få gangene i året han velger å la mobilen være. Klein som limper inn knekk 3 suit. Fagli med 8-2, samme suit. Frode skal jasse det opp litt grann her. Går til 1150. Klein som limpet, han slipper det som var den beste hånda ganske raskt. Det kan være tilfeldig, det har jeg ikke spilt så lenge etterpå, men etter det S-damekastet til Frode Fagli, så synes jeg han spiller både fortere og hardere. Så det blir spennende å følge med på nå, men han kan kanskje se ut til å være en anelse, en liten grad varmere i toppen da, hvis det ble hintet litt fra Klein sin side til at det der var en bløff, så tror jeg han ikke liker det så godt. Spiller fort, ja. Fortsetter med det her, Fagli. Snur fort her også. Ja, to par for Klein Fagli da, med toppar og åpent striddrag, så kommer det en konge på river, betyr at Klein fortsatt er best. Så det ligger 1800 i midten, og Klein byr 1006, og Fagli nå syner han og taper. Ser litt grann betenkt ut nå. Får håpe for Frodes del at den tendensen jeg snakket om der, at han har begynt å spille litt fortere og litt hardere, var bare tilfeldig, for hvis ikke så ble det ikke noe bedre av den hånda her. Men jeg er litt enig med deg, Kjetil, eller egentlig veldig enig med deg i det du var inne på. Du hintet jo uten å si det i klartekst at begynner han å bli litt utålmodig. Ja, litt varm rett og slett. Ja. Jeg lurer litt på det om han føler at han kanskje har kommet litt dårligere ut av et par situasjoner enn det han burde gjort. Og det påvirker han litt grann, muligens. Morten Klein, 10-7 suit. Fortsetter limpe knappen strategien. Fagli har knekt 10 off. Han checker i store bein. Floppen 4-2 konge med 3 spar, Fagli med sparknekk på hånda. Ikke stort der for Klein som checker bak. Kommer det konge til på turn. Ny check fra Fagli, check fra Klein. Og en firer, dobbeltparet bord. Fagli best med knekt kicker til tieren. Så hakket bedre enn Klein, men dette er en bitte liten pott. For øvrig så har Anders Vattengård vært den første som har brukt hashtag PokerNM på veldig, veldig lenge, Kjetil. Og han skriver: deilig å ha dere på skjermen igjen, gutter. Skal benkes foran dataen eller TV-en frem til søndagsmorgen før jeg tar turen nedover selv. Ja, du er hjertelig velkommen, Anders. Det blir trivelig. Søndagen kommer fort igjen, så vi venter her.
Så er det jo internasjonal stream dette her også da, selv om jeg er på norsk, for Jon Magnusson, han skriver «Vil ned jeg også, men må støtte arvingene på handballcupper, bringrunde denne helgen og Petter Wessel-cup neste helg». Det er sånn blanding av norsk og svensk der fra Magnusson. Petter Wessel-cup, det bringer barndomsminner for min del. Det er så synd. For en 30-årstid siden og sånt, så tror jeg vann på den greien der. Ja, det skjer jo det. Endelig. Lykke til til alle involverte. Ja, du er savnet, Jon. Håper du har SFI. Og bare for at jeg håper du har SFI. Det er jo langt unna. Hvis jeg får SFI, skal jeg vise deg, det lover jeg. Fortsatt 150-300. Det er vel ikke så lenge til de blinde skal opp. Min sånn interne klokke sier det. Hvor mange matcher som er ferdig nede? Jeg har også den følelsen at vi må nærme oss at det kvarteret har gått. Du prøver å spille lange matcher. Mine varer helt til det her. All in. Frode Fagli var jo inne på det der, at når heads-up-kampene tar lang tid, så blir blindsa høye, og da blir det mye all-in-spill. Ja, hadde... Så jeg husker helt feil, så hadde vel både Klein og Fagli sine respektive ganske seie heads-up-matcher under NM på Gardermoen i fjor høst. Det stemmer veldig bra, det. Ja, det var jo sjekka. Jeg er for øvrig litt spent på når neste runde kommer til å starte. Om den starter til oppsatt tid, eller om den blir forskjøvet litt siden det var forsinkelser i forkant forbundet da med trekningen i turneringen. Jeg tenkte som så at de... ville hente inn den forsinkelsen der, i og med at det er ganske få kamper som spilles i denne runden. Men vi vet jo ikke da. Den skal vel sendes fra 17.30, hvis ikke jeg husker helt feil. Så vi har jo litt tid på å sende da, men det er jo ikke noe som tyder på at dette her skal være over med det aller første. Nei, neste runde skal etter planen starte klokken 17. Ja, og 17.30 da for oss ja, for seerne, for seerne. Ja. Men ja, nei, vi får se. Mellomtiden så har det kommet seg helt til river her nå. Det vil bli deling hvis Morten Klein klarer å trylle frem et syn med dame høy her. Da vil han faktisk bli både glad og skuffet samtidig. Ja. Ja, der kommer kastet, så Fagli tar ned den. Håper du SFR nå? Kaster ikke det. Åpenbart. Nei, han kaster ikke SFR, han Frode, skjønner du. Han har jo funnet et mål med SFR. I motsetning til deg. Har du ikke nok ikke pocket S som Fagli kastet der da, men... nesten litt det samme. Ja. Men det er da for eventuelt nye seere, og for de som ikke har vært inne på poker.no og sett på dagens program, turneringsprogram, så er det da headset-runde klokken 17, og det er headset-runde klokken 20. Og så er det da den siste runden, den skal starte klokken 23.00. Vi sender med halvtimes forsinkelse, så det blir jo da en halvtime etter da at spillerne starter. Men det var altså litt, ja, måtte utsette starten litt grann, og det kan man hente inn i enten... pausen mellom denne runden og neste, eller runden etter det igjen. Det får vi se litt på hva turneringsledelsen velger å gjøre. Så det lureste er nok bare å la YouTube stå på hele tiden når etter hvert denne matchen er over. Og i og med at det tar litt tid, så spørs det om vi rekker å få opp en ny match hvis det fortsatt er noen som spilles før disse er ferdige. I dag så er dette som er guldrekka, rett og slett. Etter disse er ferdige. 7-2 for Fagli. Klein som sitter på knappen har 10-5.
Og han limper inn. Fanger de tjekker. Seks knekt ti, Klein med andre parer, rask sjekk fra Fagerli, Klein sjekker bak. Femmer, to par for Klein nå. Sjekk, sjekk. Så kommer det en treer på River Fagerli. Han har bare gitt opp, har ikke tenkt å gjøre et forsøk engang, og det er bra. Klein skal by. 1000, to blå setonger, og... Fagerli. Kan du kaste? Norwegian Aces. Ja, det uttrykket, Kjetil, det husker vel du sikkert når det oppstod. Jeg tror jeg husker det. Det var Frodes tidligere lagkamerat i det som var Europas første profflag i poker, kalte de seg da. Det som het Norseman, Edgar Skjærevold, som satt på finalebordet i EPT København i 2006. Ja, enten 2005 eller... Ja, det kan ha vært 2004 faktisk, kan det ikke det? Nei, det, det tror jeg ikke. Men ja, rundt der ja, i hvert fall. Ja, rundt der. Og da ble det meldt om at han hadde disse Norwegian Aces da, som var 7-2 offsuit. Men Paul, når du sier 5 i snitt, som vel også da Frode utnyttet noen år senere og ga ut et NM-magasin da vi var i Riga, som het Norwegian Aces. Det er vel også ble vel laget en låt og noe greier, og det var litt stå hei rundt dette her. Ja, det var det. Jeg bare spør for å vite. Altså, det er ikke det at jeg ikke... Lite øyeblikk, så du der har spilt til 200 blinde, så du skulle høyde til 500. Ja, på blindene har gått opp, mens vi snakker mimret om gamle dager, Kjetil, spiller nå 200-400. Fagerli som flopper flushdrag, og Klein med 10 høye kaster. Ja, 15.000 Fagerli. Hadde du kastet, eller? 2006 var det for øvrig i København. Ja, det var det. Det var så sent, ja. Edgar Skjærevold da, i heads-up-duellen med hjemmefavoritt Mats Andersen. Og det ble hjemmeseier dessverre den gangen. Ja, Klein har jo... Jeg håper å si nesten ødelagt for hjemmeseier i København tidligere. Ja. Han kan to andreplasser, en EPT og en VPT. Eller var det en tredjeplass kanskje? Ja, han ble nummer tre i EPT København i 2010. Ja. Da var det vel svenske Anton Wigg som fikk sitt store gjennombrudd og vant. Så det var ikke noe, hadde ikke blitt noen hjemmeseier uansett der. EPT København 2006 var min debut på den internasjonale poker-scenen, eller i hvert fall fra EPT-opplegg. Det var første gangen jeg var der, og det satt spor, og siden gikk det slag i slag, og her sitter vi nå. Fortsatt så får vi ikke lov til å være med å spille. Nei, jeg fikk ikke det den gangen heller faktisk, sånn, om det hørte sånn ut. Jeg var der som tilskuer i dag og var med en god venn av meg som hadde kvalifisert seg inn. Og det, ja, det var litt av et sirkus, så det ga mer smak. I mellomtiden da, så kom floppen 7S dame, Klein med andre pare der, treff på damen, og så slipper han Fagerli litt grann inn, og det gjør han med hell, for Fagerli treffer en toer på tørn, men... lar seg ikke friste til å syne syvudre. Se der, ja. Smitt i smått. Du her nede også, ja. For de som har vært på pokerennen før, så kan vi fortelle at det som foregår nå er at Stein Smitt har ankommet. Jeg er glad for det, ja. Ja, du tok det på stemmen, Flotten. Jeg traff han på Gardermoen og fløy sammen med han nedover i dag, så den stemmen har jeg hørt før i dag, så det var ikke så vanskelig for min del. Jeg tror det var Oskar Katru som fikk han i setet ved siden av seg, og
Han og kompisen Stein hadde hatt en litt tung kveld på hotellet i Oslo før de skulle fly ned til Bratislava, og hadde vel planer om å sove på flyet, men de planene ble skrinlagt ganske fort da Stein Smith satt seg ned i midtsetet. Ja, han har mye artige historier å fortelle han. Jeg ble også fortalt at han reiser sammen med Tom Axel Bedell. Ja, de pleier vel ofte å dele rom når de er på tur. For de av dere som fulgte med i main event i Dublin i fjor, så vet dere godt hvem Tom Axel Bedell er. Han introduserte seg selv ganske, ja, hva skal vi si, ganske kraftig. Ja, vi må si det. Det var en fargerik karakter, det, som vel ikke hadde deltatt på NM før for et år siden. Ja, det er sånn, gikk jo kjempedypt. To steg fram og inn tilbake. Ja, men faktisk, det er bra her, altså. Kom dere i dag? 1200. Vi kommer sikkert til å både se og høre Stein Smith og Tom Axel Bedell gjennom NM-uka. Jeg tror det er helt sikkert. Det er meningen, det. Ikke mye som skiller dem nå. Klein også vekslet inn ekstra livet sitt. Har en big blind som skilte i forkant av den hånda her. Og det er flush for Klein nå etter at de sjekker floppen. Fagerli har tre pare. Ny check fra Fagerli, og da kommer vi garantert til å få ut bud fra Klein her. Han blir 3000, overbyr potten her. Ikke noe umiddelbart kast. Jeg tenkte litt på det, at det kan godt være at selv om Frode kanskje, det kan godt hende han hadde bestemt seg for at han ikke skulle syne, men han ville ta seg et litt øyeblikk og tenke gjennom potten først. I og med at det budet var såpass spesielt som det var, så ble det her litt mer aktuelt å ha med seg videre da, gangen i denne potten. Så før dealeren fjernet felleskortet, så ville han ta en gjennomgang. Lagres til senere bruk. Det er tydelig at noen har funnet fjerde etasje her også nå. Ja. Det er bare denne headset-duellen som spilles i denne etasjen, så er det eneste pokerbordet det spilles på. Det vil forandre seg litt utover i uka, andre øvelser. Men akkurat nå så har det vært ganske stille og rolig og sikkert behagelig, synes både Frode Fagerli og Morten Klein. Men nå er det noen som har oppdaget, kanskje det er ikke sikkert at de har oppdaget headset-duellene, men de har oppdaget buffeten som er oppe i fjerde etasje, tenker jeg. Det kan også være, og så er det jo mange nye som har ankommet til det da, som er på litt utforskning for å gjøre seg kjent på huset og litt sånt. Så møter man jo stort sett kjent folk overalt. Vi var jo litt inne på fasilitetene her i det Frode Fagerli CB3s Kongo forkast. Vi var inne på dette med fasiliteter tidligere. Det er buffeten har vi ikke nevnt, men det er altså gratis buffé for spillerne. Den kan du, jeg håper å si dessverre, vil mange si, bare benytte da en gang per dag. Men det er allikevel et veldig godt tilbud. Der er det både varm mat og kald mat og drikke. Og det er helt gratis. Ja, jeg var inne og hentet meg et glass brus i sted, så det var jo dumt å bruke min ene tur på det. Jeg tror du har fått litt spesialbehandling der, Kjetil. Ja, såpass fortjener jeg, Stig, det synes jeg faktisk. Det første jeg gjorde var å fylle koppen med brus og miste ned gulvet, så det kan hende at jeg ikke kommer inn igjen. Det ville ikke overraske meg, og det hadde vært fullt fortjent om jeg fikk karantene til i morgen i hvert fall. Men du er ikke helt alene om å ha misbrukt, hvis det hadde vært tilfelle at du bare hadde adgang en gang. For altså, jeg traff Tor Arne Fenes og Alf Jakobsen, begge norgesmestere for øvrig. Ja. Jeg traff de rett etter ankomst, og da hadde de gått inn der for å se hva det var. Og så hadde de tatt en liten titt rundt, og så hadde de stilt en servitørene spørsmål som hun ikke skjønte, og så fikk de ikke svar, og så tenkte de, nei, vi tusjer ut igjen. Og da var den brukt opp for dagen. Nei, ja. Ja, men
de to gladgutta der fant helt sikkert en løsning på det, akkurat det problemet. Kjenner jeg dem rett? Garantert. Ser vi av grafikken da, at det er ganske jevnt fortsatt. 16.000 for Morten Klein, men som vi har vært inne på før, fortsatt ekstra livet intakt, så det er Frode Fagli som ligger under da, og er i fare for å bli slått ut i kampen. Men det er gnepent. Det er klart det vil jo være en kjempeskuffelse for begge to da, den av de som går ut allerede i første runde. Kalt. Ja, det er ikke helt uvanlig det som vi ser skje her nå, Kjetil. For da Klein hadde en ledelse, så kjørte han jo litt grann med. Etter hvert som Frode da kjempet seg tilbake, så har Klein roet litt ned. Kan ikke sette like mye press, eller han kan sette like mye press, men han vil måtte gjøre det med høyere risiko. Da kommer man gjerne sånn til dette stadiet her, hvor begge to tar det litt forsiktig, tenker at nei, vent, nå har jeg tid, jeg trenger ikke å gjøre noe overilt nå. Pottene blir en del større etter hvert som blinds øker, og hver pott får større betydning og sånt, så det er ikke helt uvanlig det at vi ser at det roer seg ned litt nå, før det virkelig tar seg opp igjen om en stund da, hvis vi kommer dit. Fagli som viser opp topparet som han floppet her. Sier til da Klein som fikk et åpent striddrag på turn, men Fagli hadde jo et flushdrag sånn i bakhånd også, i tilfelle kanskje. Da er det vel Fagli som har en ledelse. Det er vel første gang at han er foran, at han har anledning og mulighet til å slå ut Klein. Ja, i hvert fall tvingen til å ta i bruk ekstra livet. Klein har vekslet inn det, har du ikke det? Nei da, det ser ut til det ligger på siden der enda. Ja, det gjør det faktisk. Det er jo helt rett i. Og så den situasjonen var vel kanskje Frode litt tidligere også, men ja, her fikk vi det faktisk rett opp på skjermen. Ja. Han har 10.000 i skjetonger som ikke er aktivert enda. Jeg trodde det var dealbøtten som lå der, skjønner du? At han bare var skjøvet litt langt ut mot railen, men du har helt rett. Hva er dette med alderen og som du var inne på i sted da? Det er fort gjort. Det er en del forskjellige skjetonger, og akkurat dette med ekstra liv er jo ikke noe vi er vant til så veldig ofte da. Det er jo noe som er unikt for heads-up-turneringen. Race. Klein snakker først, S3. Mer limping på knappen. Fagli kaster 4-2. Hånd 58, så har vi det stod på grafikken. De har kommet såpass langt ut, og ja, da kan jo folk begynne å gjette da. Mange hender skal vi spille før denne kampen er over? Hvilken hånd faller avgjørelsen? Fem matcher som er farlig. Det er gøy vi kan finne på. Og vi blir her hele uka. Og hele neste uke. Ja, det er sant. Praten har stillnet litt hos Frode og Morten nå. Jeg skjønner at det begynner å bli litt mer alvor her. Hva gjør du i påska da? Hva skal du gjøre i påska? Ja. Vil du restituere seg litt? Jeg skulle nesten tro at de hørte deg, Flåten. Ja, det var vel en fin måte å ødelegge et poeng på. Skal du på fjellet, eller? Nei, jeg tar bli... Varmt sted? Nei, bli ned med sjøen, ned med Moss der.
på hytta der. Var det i Moss eller var det ved den der? Nei, det i Fuglevik. Er det dette man kaller small talk, Kjetil? Det tror jeg et veldig godt eksempel på det. Var det snø når dere dro nå, eller? Var det snø i Oslo når dere dro nå? Jeg har vært ute og reist, altså. Fagli som ser det på 9-4, han som snakker først. Høyner rett inn i toerparet til Klein. Holdt på å gå all in nå. Så det sånn ut? Hæ? Så det sånn ut? Går nede og skal hente alt. Nøyde seg med et syn Klein, som man så ofte gjør, får tre overkort til paret sitt i bordet. Fagli som flopper åpent striddrag. Sjekk, sjekk, kommer det syver som parer bordet på turn. Da er det noen, mange vinnerkort for Fagli hvis han tar seg syn her på 1000, og det gjør han. Det er jo ikke bare sekser eller knekt for strid, som en otter som parer bordet, dobbeltparret bord, men nå vil du jo dele. Nei, jo, det vil du. Ja. Ja, hvis de sjekker ned her og ser på Fagli har lyst. Så den otteren var ikke noe... Den gjør hånda mi død den siste... Chop, chop, chop. Det var like dårlig du var, ja. Jeg var dårlig. Ja, ja, du var, men du var like dårlig etter... Toepar er greit, helt til det er dødt. Det er kjedelig å se to par på bordet. Vi vet mye på level. 250, 500. Blinder opp. 250-500. Det var i grunn greit, synes jeg. Nå må de kvikne til litt her, for nå har det vært litt mye påskeprat og litt tamt spill, synes jeg. De hadde en veldig god periode i sted, så litt høyere blinds nå, så tenker jeg vi får litt action. Ja, vi trengte blindehøyning for å sprite det opp litt, følte jeg også. Hvis de da ikke blir enda mer forsiktige da. Ja. Ja. Da er jo fort påska over dem før de blir ferdige, og det har vi ikke tid til det. Klein limper inn med 9-7, Fagli har 5-4 suit i storeblind, velger å sjekke. Med 13.000 bak så overrasker vi ikke det med. Og flopper han et flushdrag her, mens Klein flopper tress i 9. 9 konge, nå er det fullt hus for Klein, for det kommer en konge på turn. Check, check, nei. Fagli sjekket, men Klein byr 500. Fagli syner vel og drar dødt, ja da. Firer på river. Fagli sjekker, da har han gitt opp. 1500 fra Klein. Og her kommer kastet. Kunne han gjort meg til skamme der og lagt inn en check raise, men vi vet jo at det hadde vært en dårlig idé, jeg tror. Det skal mye til før Klein kaster hus. Det er bare Tobias Leknes som klarer å gjøre det. Anniken Barosen bruker Jørgen sin YouTube... jeg håper å si... ikke kanal, men hva heter det? YouTube. Konto. Konto, takk. Jeg skriver Railmelt. Skjønner ikke hvordan jeg skal få gjort noe her i butikken under NM. Ja, det kan være litt distraherende det, og... følge med, men følge med må det ofte gjøres. Det er hyggelig det. Kundebehandling får jeg i kundebehandling. Det kan vente til etter påske, synes jeg. Ja, altså... det er vel ikke noe det må ha akkurat denne uka, er det det da? Nei, man trenger jo alltid litt undertøy da, men... noen ganger så er det faktisk et prekært behov også. Klein som floppet toppar. Blir 700, ikke stort der for Fagli som... kaster. Hva er det beste hånda du har hatt da? Har du hatt noe krutt? Ja, jeg har hatt noe krutt-tending. Ja, sånn inn i et høypar eller sånn? Fader, jeg har ikke hatt. Hva er det kjent du? Jeg har ikke sett SE-par enda, det har jeg ikke. Hvis du får det, så viser vi, ikke sant? Det er en av deg. Ja, da skal jeg vise det.
Her er Frode I gang igjen da, med å hente litt informasjon, litt småtteri her og der. Men, Julia, kan du kjøpe en sånn sparkling water til meg? Om de ikke hører hva jeg sier, så følte jeg akkurat nå at de hører hva jeg tenker, for jeg satt og tenkte på det at vi har jo ikke fått noen veldig sterke hender mot hverandre enda. Det har vært bare en av gangen, stort sett da, som har fått de sterkeste starthendene. Fagli som best med treff på siveren, det Klein som byr på turn etter at vi begge sjekket flop. Første drag for Klein som han ikke treffer. Fagli tar det den etter at Klein melder kongehøy. Hørte de at Morten Klein, han skulle gjerne ha sparkling water, ville at noen skulle gå og kjøpe det til han. Ja. Men det jo gratis her. Hæ? Ja, da får jo vedkommende som fikk den oppdragen kanskje litt tips da, hvis det blir sendt med en euroseddel, så, får du, så kan de velge. Ja da, nei, man kan selvfølgelig kjøpe flaske hvis man ønsker det, ja. Men det dispenser både med ja, sparkling water og noe sånn smakstilsatt brusting, så fremt det ikke tom for sånn sirup, og det hender det faktisk at den Ja. Hvordan er det med vannet her I Bratislava Stig? Gir det deg litt interessante bieffekter, eller går det bra? Du, jeg googlet det. Jeg var jo en tur I Bratislava I høst. Det var første gang jeg var I Slovakia. Og etter hva jeg klarte å lese meg frem til, så går det an å drikke vannet her. Mm. Men det smaker vel ikke spesielt godt sammenlignet med det vi vant til I Norge. Ja, det kan du nok skrive meg. Så det jo et godt eksempel på forskjellen på kan og burte. Ja, det vel det at det litt mer kloret enn det vi vant til, som det jo ofte Ja. Men det jo ikke noe som... ja, nå skal jeg tro litt grann varsomt. jeg bare understreke, siden du nå på YouTube, jeg ikke lege. Det viktig har jeg sett disse YouTuberne si, at jeg ikke lege, men det skal... Det går vel familie, for å være forsvarlig, har jeg lest. Det ikke noe automatisk renarev på de som tar sjansen. For Nei, jeg Jeg vet ikke om det lov å si på YouTube heller. Du skal være litt grann forsiktig. Det kom noen nye regler her for ikke så lenge siden. Sant nok. Ja. Du ikke på tilt nå? Du helt satt ut nå. Ja? Du helt satt ut. Kleins går til 1250. Med konge 10. Fagli har damen 9. Kastram 750 og syne. Har vi sett noen trebett preflopp I denne matchen, Sig? Ja, Morten Klein hadde ett trebett tidligere. Mm. Ja. Floppen 5-3 dame etter at Fagli synte, så toppar for Fagli I tillegg til at han den eneste som har ruter. Check fra Fagli. Klein med konge høy. 600, nei 1500 blir han. Det vel fort et godt eksempel, vil jeg tro, på en type flopp hvor Klein nesten alltid vil by, men også veldig ofte gi opp de gangene han faktisk får syne. For Fagli han syner, og nå får du helt rett, for Klein sjekker etter at Fagli sjekket, kommer en knekt på river. Fagli best, velger å sjekke. Klein, kongehøy kan være best her. Kan det være at han funderer på å prøve å få et ruteres uten treff, men han var nok inne på tanken, men så kom han til den konklusjonen at kongehøy har showdown value her I denne situasjonen, og sjekket han bak, men det ble Fagli som vant denne gangen, og det var ikke kongehøy godt nok. Det en tendens som jeg mener å huske var der da vi kommenterte Frodes heads-up-kamper I høst også, at han ikke den mest aktive til å ta ut verdi når vi kommer til river I hendene. Han lar gjerne hendene spille seg ut litt selv, og velger seg heller da noen situasjoner utenom, men når han... Ja, han etter treff, liksom. Ja, han rett og slett ikke en spiller som går for tynn verdi. Nei. Og der har vi jo mange eksempler på stikk motsatt spillestil, at mange går for...
hvis de klarer å finne liten bitte grann tynn verdi, så vil de prøve å få det ut, men Fagri er ikke en sånn type spiller. Klein med beste hånd her, treff på femmeren. Fagri kaster når Klein byr 1000. Ja, jeg tror sånn i utgangspunktet nå har det vel gått såpass med tid at jeg tviler på at vi hadde rukket å få opp en ny heads up match når denne til slutt er ferdig. Uansett. Se på tavla der borte, stå så på fire. Ja, der ja. Der også. Om det i det hele tatt fortsatt er noen heads up dueller som spilles fortsatt, det vil jeg tro, for med tanke på blindene så er det jo fortsatt rom for spill her. Jeg tror nok det. De er nok ikke det siste paret, men at de fort kan bli det siste paret, det utelukkes ikke. For noen kamper er allerede ferdig, det vet vi. Men, eller vet og vet, det ville overraske meg veldig hvis ikke noen allerede har blitt ferdig når vi har kommet til 250-500 nivå. Jeg hørte vel det at Julie Klein ble tapte da headsupen sin mot Afshin Alikani her tidligere. Ikke sant? Så da må du forsvare familieæren, Morten. Det var jo fortsatt Niklas med da. Han fikk jo walkover. Ja. Niklas er jo Norges beste i heads up. Og PLO, er det det? Ja. Han har vel to titler. PLO i Stokke, og så var det heads up online. For ja, det blir jo et par år siden nå vel, men likevel. Nier. For Klein er godt nok. Fagli ned på 13.000. Hva skulle til å si det? Denne hånda her startet han jo med 30 ganger storeblind. Så fortsatt greit med rom for spill. Selv om det er litt sånn der ukomfortabel stackstørrelse. Ja, hva tenker du på nå, Fagli? Det er en ting jeg er ganske sikker på, så er at den mannen har mye å tenke på. For nye seere så er jo da Frode Fagli primus motor bak hele arrangementet her. Så jeg tipper dette er noen av hans roligste halvtimer i løpet av oppholdet. Ja, men ofte er det ikke det heller. Nå er det jo, vi har jo nevnt, dette er det eneste pokerbordet det spilles på opp her oppe i fjerde etasje, så her får han sitte i fred ved pokerbordet, men når han sitter i en annen turnering hvor det er spilles full ring, da er det ofte at han får, ikke bare ofte, det er støtt og stadig fra de han sitter på bord med, og også andre som kommer bort og lurer på ting. Og Frode, han svarer alltid velvillig. Altid høflig og alltid hjelpsom, og det skal poengteres da at Frode har jo bygd opp en stab og har utrolig mange dyktige mennesker rundt seg som bidrar og i praksis styrer pokerdelen av dette NM-et. Ja, de stort fleste, altså brorparten av de er veldig kompetente. Det er vel bare du og jeg som drar nesten inn på det. Drar sitten ned. Det har du rett i, Stig. Det er, de aller fleste er kjempeflinke. Fagli, Essøy står ikke denne gangen heller, for Klein han traff en otter på tørn. Seksa har et fint kort på tørnet. Nå får begge stritt. På river? Nei, på tørn så hadde begge på stritt. Ja, riktig. Nei. Nei. Ja. Nei. Du ville ikke fått stritt da, skjønner du, Fagli? Nei, for da ville ikke den återen vært der. Så. Du kunne jo fått en åtter på river, Frode. Jeg tenkte vel bare litt omvendt her. Han sa han tørn eller sa han river? Han sa tørn og mente river. Ja, det var nok det. Ikke si det sånn? Jo, jeg tror det var det.
Jeg sjekker de floppen 5-5-9, to spar. Fagli er fortsatt best med Søy her. Har også sparknekten å støtte seg på når det kommer spardam på turn. Sjekker de rast igjen, otter på river. Fagli sjekker, Klein sjekker bak, og Søy står. Eller par da for begge til flysesvikerne, men... Dem kjenner vi ikke noen av. Nei, og det er jo nesten litt sånn på grensen til ufint det hvis man kommer og sjekker hele veien ned til ribber, og så melder man par. Og så mener man det paret som ligger i bordet for å prøve å få motspiller til å kaste seg. Det er ikke noe, det er ikke ulovlig, for det er jo riktig, du har par, men samtidig, jeg blir litt sånn som himle med øya når noen sier par, og det er par i bordet. Da tenker jeg sånn der, du prøver deg, og du prøver å finne en sånn måte å få meg til å kaste, uten at jeg trenger å gjøre det. At jeg kanskje har beste hånda. Jeg kjenner at jeg er enig med deg, samtidig som jeg kjenner at det er legitimt å melde to par hvis det ligger ett par i bordet. Ja, absolutt. Så, ja, så det bare slo meg nå at det der er faktisk et lite paradoks. Ja. 1850. Litt over tre gangeren før flopp der. Det fikk jobben gjort, det. Har vi ikke sett det så mye så langt? Nei, det er vel første gangen. Det med pocket 5 da. Var det kanskje et lavt par han gjorde det med en gang tidligere også, Fagli. Ja. Hvis jeg husker korrekt. Men det er klart, da var jo blindene mye lavere, så nå gjør det mer vondt de gangene du får kontra om å kaste femmeparet ditt. Klein limper dame 3, Fagli checker, konge 10, floppen S2-4, hulldrag for Klein. Fagli fortsatt best med kongehøyen, gir på turn. Check, check. Og så en treer som treffer Klein på river. Sjekker ned. Nå har par, ja. Kom på river, nei. Ja, Martin Klein valgte å gå for flaskevarianten av mineralvann. Det trygge er ofte det beste. Han er jo en forholdsvis bereist type. Så kan hende han bare har det som standard, at vi tar ingen sjanser. Nei, men dispenser mineralvannet her, det fungerer. Jeg er ikke noe feinsmekker, jeg klarer meg fint med det. Ja da, jeg tenkte mer at han han og bakteriekulturen han har er fornøyd med å ikke ta noen sjanser. Ikke smaksmessig, men ja, men dispense må da være trygt. Jeg er bare unnsøker, jeg er ikke noen lege. Ja. Jeg lovte jeg skal vise deg. Jeg kan avsløre for deg, Stig, at de har ikke... De har ikke på en måte flasker med vann som de fyller opp i denne dispenseren. Tipper det kommer fra springen, altså. Jeg tenker meg at jeg har 10 par. Nei, det kan de, tror jeg ikke de gjør, for det er faktisk et merke. Så det kommer ikke fra springen. Da er det sjanser. Ja da. Og det er null smak av klor i det hele tatt. Det smaker som faris. Det skal også sies da, at det er veldig, veldig gøy med ganske mange da, som er hysterisk redde for springvann. Men isbiter i drinken er null stress. Du, da kommer det spørsmål her fra Fredrik Loktu Sandvik. Og han skriver, er det siste som byr som må vise, eller er det den som sitter først? Jeg ser Fagli venter til Klein viser ganske ofte, selv om han er først.
turneringer i USA som det kjører dem hele tiden med ferdige stokker. Begge deler blir jo praktisert. Jeg litt usikker faktisk på hva de gjør her. Det er ikke den siste som byr som må vise først her. Hvis det, la oss si det sånn, hvis du byr river og får syn, så må du vise først. Men så hvis du, la oss si du checker. Nei, altså, men igjen, nei, nå forvirret jeg meg selv her. Men det er slik at hvis for eksempel Morten Klein byr turn, Frode Fagerli syner, og så checker Morten Klein, og Fagerli checker bak, som allikevel Morten Klein viser først på grunn av posisjonen han sitter i. Men det er ikke det som reglene som kalles last aggressor som gjelder. Men det blir jo, altså hvis Frode Fagerli da, sier Klein checker turn, Fagerli byr, og Klein syner, og så går det check-check på river, da vil det likevel være Morten Klein som snakker først, som viser først. Ja, de følger posisjonene ved bordet når det ikke er noen bud på siste gate. Men det er et godt spørsmål, det er Fredrik. Og så er det jo noen ganger at en spiller som på en måte skjønner at hun eller han har beste hånda, eller hen, så vil spilleren bare vise opp, selv om man ikke nødvendigvis hadde trengt å gjøre det. For det er så opplagt på en måte. Men da går man jo glipp av litt informasjon. Så hvis man trenger den informasjonen, så synes jeg man, selv om man vet at man har beste hånda, kan egentlig vente uten at det er noe ufint til den spilleren som skal vise først viser. S10 suit for Klein plukket opp nøttflørsdraget på flopp og fikk et striddrag på turn der. Fagerli som byr med dame høy og vinner. Det er jo blitt såpass størrelse på pottene at nå må de begynne å plukke ned disse døde pottene, som vi kaller det da, der de tidligere bare har sjekket ned og sett hvem som har best hånd. Så må vi ha litt mer involvering. Men budet fra Fagerli var på 1650. Og TV-studio sitter de nede, eller? Og 4050 eller noe sånt i midten med det budet til Fagerli. Og hadde jo både nei, han hadde ikke nøttflørsdrag, fordi han hadde ved rutteres og hjertetid, jo det tror jeg det var. Så han hadde ikke nøttflørsdraget, han hadde hulldrag, og da slapp jo Fagerli unna med en bløff da. Sånn liten, vennlig hilsen Frode Fagerli, som altså kastet Estam med toppar og parret bord. Og det var ren bløff fra Klein. Ja. Den stikker seg vel ut som hånda fra denne kampen foreløpig. Så får vi kanskje noen utfordrere etter hvert her som det blir noen all-in-situasjoner og sånn. Gro Rustan skriver: med blandede følelser man sitter hjemme og ser vennene sine på TV. Men kos dere alle som er der, og som skal reise nedover. Jeg heier fra sofakroken i år. Ja, men det er hyggelig. Det er jo alltid sånn at noen må holde fortet hjemme også. Så kommer det heldigvis flere muligheter senere. Men det er vondt å sitte hjemme et år, altså det er det. Det er det, det er det. Absolutt. Jeg har vært i den båten der selv. Og da er det jo bare å ha YouTuben på da. Så skal vi prøve å være et lite plaster på det såret. Her blir det sendinger hver eneste dag helt fram til søndag den 2. april, og med sendestart klokken 12.30 hver eneste dag. Og hvis det finalebordet drar litt ut på, så kan det hende vi rekker mandag 3. april også, at vi bikker over midnatten der. Ja, faktisk. Det kan godt være. Klein som ikke hadde tenkt å legge inn noe som helst midten her. Dobbeltpar Bor og Fagerli som valgte å by med S-kicker to par. Nå tror jeg de er veldig, veldig jevne i skjetongene på bordet. Det har de egentlig vært en stund. Det har bølget noen få tusen opp og ned, men det er lenge siden det er noen som har hatt et dominerende overtak her. Men vi minner nok en gang da om at Morten Klein har ekstra livet sitt intakt, så han har 10 000 til i skjetonger som kan veksles inn. Her tror jeg vel omtrent for første gang i matchen at begge har fått utdelt et S. Ja,
Men det er ikke noen grunn til å gå bananas av den grunn. Limp-knappen fra Klein og Fagli som sjekker. Klein som treffer på sekseren. Blir 600, og Fagli kaster. Uten å særlig tenke på seg. Men der var det potensielt noen flopper som gjort at, at det smalt litt. Klein med 16 000 i stacken. Har fortsatt ikke vekslet inn ekstra livet sitt. Trenger jo ikke å gjøre det nå heller, for nå dekker han jo Fagli. Sånn som situasjonen er nå, så er det jo en god fordel Morten Klein da, som sitter med like stacker og har ekstra liv. Mens Frode, han er nødt til å beholde noen av de han har foran seg, for å si det sånn. Greit at han er NM-arrangør, NM-general og kall det hva du vil, men du kan ikke begynne liksom å oppføre deg som en romersk keiser der du sitter på bordet. Tommel opp, tommel ned. Bare grenser for arroganse. Tror du det var sikkerhetsvakta som kom med en eller annen pøbel? Det er rett og slett spørt etter dommen. Det er en fin måte å dra, eller ta drawen der på. Når man, og JP sa dagen før, ja, dette er null stress å gjøre, bare trekker sånn og sånn. Og så var det ikke det. Nei, det var ikke så enkelt. Nei, de snakker da om trekningen som ble foretatt i forkant av det som egentlig skulle vært turneringsstart. Der var det litt... ja, jeg er jo gammel mann, så jeg vil sagt EDB-problemer som gjorde at turneringsstart ble litt grann forsinket. Men det var ingen sure miner hos noen, i hvert fall ikke spillerne som sto der. Det var jo alle som hadde meldt seg på til heads-up-turneringen, som til slutt da endte med 74 spillere. Alle smilte, alle ventet spent og var tålmodige, og ikke bare de, det var også en del andre som kom innom for å følge med på den trekningen. Så det ble en sånn liten happening, det faktisk. Det er alltid moro med første heads-up-runde. Så blir det interessant å se. Vi gikk jo, etter at første runde ble trekt, så gikk jo vi hit. Så vi vet jo ikke om andre runde er trekt, og om de da trekker en bracket for hele turneringen, eller hvordan de gjør det. Det kan vi komme tilbake til litt utover dagen i dag. Ja, nesten da. Ja, der viser Klein opp når han får S-konges ut. Du klarte å kaste S-dame deg. Fy faen, du er rå. Helt sjukt. Han klarte å kaste S-dame her tidligere også, Fagli, og det var ikke så rått. Nei. Jeg lurte litt øyeblikk på om det var den hånda Klein refererte til, men jeg skjønte det ikke var det. Jeg tror vel ikke noen av disse her har fått så mye informasjon om spillet så langt. Kast den nå hvis du ikke har noe. Nei, vi... Se her, back to back. Ja, ja. Kast den hvis ikke du har noe, sier Frode Fagli. 1400 fra Klein, blir det på 300-600. Og Fagli kaster. Klarer du motstå fristelsen til å vise nå da? Ja, han gjør faktisk det. Det synes jeg er veldig disiplinert. Det er en rutinert spiller, Morten Klein, som har vært mye rundt omkring i Europa og verden og spilt mot de beste spillerne i verden. Spiller jo stadig vekk da high roller turneringer på de store internasjonale pokerstopp. Der slipper man ikke unna med å gi bort gratis informasjon. Kan du gi meg det kart? Thank you. Dame 3 for Fagli. Jeg har ikke sett på noen av dem. Høyner nå. Ja, fikk du en. Og gjør det med suksess. Klein kaster 4-2, og så det som det var. 4-4. Jeg er nesten så jeg burde kåle han. Det er 900 i hver eneste pott nå. Det begynner faktisk å bli litt viktig det, å prøve å ta ned litt blinds inn i det. Hei, vi får noe action her. Hestepar med kongepar, eller? Det er så mye action hender. Hæ? Det er ingen setups. Det er åpenbart ikke. Men det er jo ikke egentlig så veldig rart, for dette er hånd nummer 84. Og du plukker opp S-par 1 av 221 ganger.
Så og oddsen for at det skal komme SE-par og kongepar heads up samtidig, den enda lavere. Ja, vi fikk jo akkurat S-konge back to back for Morten Klein, så kan nok hende at de statistiske usannsynlighetene har, har gjort sitt for en liten stund. Vi får se. Checker de hele veien her, og Klein vinner med konge høy. Fagri rister på hodet. Eller dame. Skal være glad ikke kom dame. Beste hånda vinner igjen. Det blir gjerne sånn, Frode. Hvis begge checker ned, så ender det ofte med at den beste hånda får potten. Just now. Just now. It's higher. Der går blinden opp. 400-800. Nå er det litt begrenset hvor mye lenger de kan holde på. Ja, se. Vi nærmer oss noen, kanskje. S9 for Fagerli. Åpne knappen. S7 for Klein. Faglig da, med 12, nei, unnskyld, ikke 12, men med jeg skal være raus og gi han 13 ganger storblind bak. Ja, såpass raus må vi tillate oss å være. Klein velger bare å syne. Floppen konge 5-5. Klein sjekker. Fagerli, skal du se bette her? 3600 i midten. S9 skal jo veldig ofte fortsatt være den beste hånda med den floppen her. Det samme skal for så vidt S7 være også. Så for øvrig så mente jeg 15 ganger storblind hvis jeg sa noe annet her tidligere. Jeg var bare enig. Skal jeg innrømme, jeg tok ikke kontrollregning. Nei. Jeg bare stolte på deg. Men otter på turn, da velger Klein å by 1000 i front. Fagerli ga fra seg initiativet da han sjekket bak, og så kommer kastet fra det som var den beste hånden akkurat nå. Kunne selvfølgelig endte opp med seier både for Klein og Fagerli, men også deling. Ja, jeg skjønner ikke helt tanken til Frode der. Han gjør et helt vanlig oppspill freflopp og får syn, som også er veldig vanlig, og velger å ikke se bete en forholdsvis sterk hånd på en tørr flopp der. Ja, du, og bare gir opp. Ja, du var inne på det her nå før denne hånda også. Du snakket om dette her med å bare sjekke ned og håpe egentlig at jeg vinner til slutt. Ja. Det er en litt sånn farlig tendens, for da fjerner du egentlig mye av ferdighetselementet i poker, som jo er å prøve å manøvrere og pønske ut hvordan skal jeg klare å vinne når jeg ikke tror at jeg har den beste hånda, hvordan skal jeg klare å vinne mest mulig når jeg tror jeg har den beste hånda. Begge de aspektene tar du helt bort. Og da har jo ikke Frode Fagerli og Morten Klein her bare valgt å sjekke hele ned konsekvent hele veien, men det har skjedd, jeg er enig med deg, det har skjedd veldig mange ganger. Og da fjerner man jo totalt ferdighetselementet. Men nå... Det er en annen måte å fjerne ferdighetselementet på. Ja. Går all in direkte med 7-6 ut. 7-4 for Klein. Jeg tror ikke han vurderer å syne her på noen som helst måte. Hvis han ikke bare tenker at nå vil jeg prøve å bare bli ferdig med dette her, håper at jeg kan dra på, men der kommer kastet. Men ja, da, det å skyve 7-6 ut i hjertet er sånn umiddelbart, det er jo unexploitable, det er jo det Fagerli tenker på her, selv om det er vanligvis så ville det vært ramaskrik hvis man gjorde noe sånt nå for bare 10 år siden. For da var han fortsatt såpass med skjetonger. Men det er litt det der at han vil stjele storblind som er så stor nå, og så vet han at det blir veldig vanskelig for Klein å plukke opp en hånd som er god nok til å syne med. Og hvis han får syn, så er jo 7-6 ut ikke forferdelig shape mot selv mot premiumhender. Nei,
Det er et poeng. Det ser ofte litt dumt ut når han, eller de gangene han får syn, men det er som du er inne på der, at det er ikke tilfeldig at hånda var nettopp 7-6 ut, tror jeg. Og så gjør han det igjen med konge 6 denne gang. Og det fungerer jo helt til det ikke fungerer lenger. Jeg tenkte på det at den lille skuespill som vi fikk fra Morten Klein med da Frode Wall med 7-6 ut der, det kan vel så gjerne ha vært at han rett og slett tenkte ok, da har vi kommet til denne fasen, nå skal det pushes mye, så nå må jeg bare tenke meg om et lite sekund, hvor er det vi trekker linja i sanda her, hvilke hender er det jeg skal begynne å syne med om dette fortsetter. To matcher igjen nå. Hør du det? Ser vi at Fagerli har fått informasjon her. To matcher igjen. Nå da, par. Fagerli all in. Klein har S6. Han limpet inn. Med tanke på det tredje hånda på rad, Fagerli går all in, så er jo det å ha et S ganske fristende her da. Men å ha sekseren til kicker er jo det verste kickerkortet han kunne ha hatt her. Vi ser jo at det mot nettopp fire par er bedre å ha den sekseren enn en treer, men... Bedre om å få en count her nå, Klein. Jeg skulle si noe, er det det man kaller et litt nervøst smil, men... Fagerli vet jo det at foran synet så håper han jo at han har ca. 50% vinnersjans. At han ikke møter par i 5 eller 6. Ja. Ja, her har vi. Men veldig, veldig ofte så er det en flipp da, de gangene Frode får syn her, så det er jo ikke noe katastrofe. Han er jo aldri bedre enn 50% her. Ja, hvis han ikke er på en måte pocket 3 da. Eller pocket 2. Men det tror jeg, da tror jeg at han aldri får syn, så er det vel litt det. Og Klein kaster. Fagerli godt fornøyd med det. Skal jeg vise? Nei, jeg... Nei, altså, og igjen... Hæ? Ja, alle tell Stasi mot med takk. Ja, nå tror jeg det er veldig dumt å gjøre, for jeg tror nok... Jeg håper til slutt på at du skulle si det, men... Fagerli... Skulle du tippe det hadde vært en 50-50? Og Klein... Og litt lite par med andre. Ja, det er par. Ikke høyere enn 5. Hæ? Ikke høyere enn 5. Det kan jeg ikke si. Du holder S5? Nei. Hæ? Nei. Nei, for det var langt unna. Langt unna. Ja. Nei, det jeg skulle si da, jeg tror begge to regner med at denne her er ferdig innen en halvtime uansett, og dermed er det veldig lite lurt å vise hva man pusher med. Ja. Så, og dette vet jo selvfølgelig Frode Wagerli, så erfaren som han er. Vente bare på par nå, så går du all in hele tiden. Ja, ja, ja. Tenk ikke det, bare å se bildet vårt, så er jeg all in. 7 høy, så er jeg all in. 7-2. Ja, men det med bildekort, det har han jo... Det er jo nå snakker han jo sånt. Du ser ikke det der. Nei. Det er i så fall 30 minutter forsinkelse. Klein snakker først, tar dame 2 ut. Limper inn, Fagerli. Han lovte jo det at han skulle all in med 7 høy. Så var det dette her med limping da. Nei, nå velger han å sjekke. Han var nok inne på tanken, og vi ser at det mest sannsynlig ville fungert hvis han hadde gått all in. Ja. Floppen 8, konge 8, Fagerli sjekker. Det er derfor det er en såpass effektiv taktikk, men det er jo som du sa, Stig, at det fungerer jo hver gang, helt til det ikke fungerer lenger. Ja, og så... plukker Klein opp et flush-drag på turn. Begge to sjekker igjen. I tillegg til at Klein har beste hånda. Det har han fortsatt når det
Nej, det har han ikke. For plutselig så har Fagerli fire par, som han, men nå er jo ikke det tellende lenger, så Klein har bestående, som jeg sa. Endte opp der, ja. Du satt og ristet på hodet her, Kjetil. Jeg ble litt satt ut av det og tenkte, hva i alle, er det noe du ser som ikke jeg ser? Ja, det var i det kongen prøver kom. Frode var best hvite øyeblikk på tørn her. Ja. Ja, du ristet på hodet til det at Klein fortsatt var best hele veien da han plukket opp første laget. Det var han ikke, det har du rett i. 4-1 for Frode. Jeg hang litt etter. $17,075 i stacken til Morten Klein. Fagerli da $13,000. Skulle da Fagerli få seg en dobling eller tilsvarende, så har jo fortsatt Klein muligheten til å veksle inn den chipen som ligger bak der, verdt $10,000 i skjetonger. En kule. Det er ikke så mange ganger storeblind i den i det ekstra livet etter hvert. Det har vi hørt, det har vært litt debatt rundt det også, om ekstra livet synker eller øker i verdi ettersom man kommer lenger og lenger ut i kampen. Eller flere måter å se akkurat den problemstillingen på, men det å ha et sikkerhetsnett som gjør at man ikke kan blir slått ut, er nok mer verdt enn selve skjetongene. Jeg har fått flere situasjoner her hvor de har ganske like hender, og det er jo i disse situasjonene du er nødt til å ofte få det lengste strået, da. Fagerli som treffer her, det kan bli skjebnesvangert, for Klein har toppar, byr 1000, Fagerli syner med nest beste hånd. Siver på tørn. Ny check fra Fagerli. Fortsatt toppar for Klein. Nå checker han bak. Og toer på River Vegler og potkontrollerer til Klein for eventuelt kunne syne et bud fra Fagerli i bånd uten at det nødvendigvis blir så voldsomt dyrt og tungt. Nå tenker han at det er trygt å bli 1500 etter at Fagerli checket. Kan han få betalt her? Du har 10 her nå, men det er helt korrekt. Lå jo to ruter i floppen, så det er jo igjen, det draget fylte jo aldri, så det er jo en av de potensielle bløffene til Klein. Bortsett fra det er ikke så mye du har slått der. Du vurderte å pushe all in der etter bøy på floppen, eller? Hæ? Det så nesten ut som du vurderte å pushe all in etter bøy på floppen. Han har i tanken hele tiden. Ja, nå er det jo. Ja, må jo det. Du gjør jo det med, det må du gjøre med fløsjedrag og slitdrag. Vi snakket litt grann om dette tidligere, Kjetil, om de kom til å klare å ta inn noe tid på den forsinkelsen som ble da de foretok trekningen. Det ser det ikke ut som de kommer til å klare nå, for nå skulle jo den neste runden allerede vært i gang sånn tidsmessig, og vi vet jo at det er dette bordet og ett til som fortsatt går. Det er mulig de andre har blitt avgjort også. Dette er potensielt den siste headsup-duellen, så vi kommer nok ikke til å klare sendestart klokken 17.30 på andre runde. Det ser ikke lovende ut for det. Nei, kan man vel si. Men det ser lovende ut for at det er Morten Klein som går seirende ut av denne runden, denne duellen. 11 ganger storeblind for Frode Fagerli. Han bør vinne neste involvering, eller i hvert fall neste litt store involvering. Limp fra Klein med 8-6. Fagerli direkte all in med S8, og da er vel denne over. Da får vi dealerbytte. Ja,
Jeg vet ikke om det har om det det første, altså i og med at det det eneste bordet her, det ikke sikkert jeg har tenkt på rett og slett å sende opp flere dealere, at han karen, for han som ble byttet ut nå, han startet matchen, det, ja, det er jeg helt sikker på. Ja, det har ikke vært noen bytter før dette. Det, altså. Jeg tror kanskje ikke det, så... Han har hatt en lang økt, så han fortjener egentlig middagspausen nå. En liten tip of the hat til han. 10 minutter ekstra på lunsjpausen. Ja. Fagli snakker først med 8-2. Og drøyt 9000 i stacken. Da får Klein skjenk. Selv om det akkurat nå ser veldig lyst ut, så er det ingenting som er sikkert, og det vet jo Morten Klein veldig godt også. Får Fagli seg en dobling nå, så er det nesten helt jevnt. Han vil fortsatt ha en bitteliten fordel. Vil nok da veksle inn ekstra livet sitt og få 10.000 i jetonger. Men altså da vil han jo være han som er i fare for å rykke ut. Fagli vil ha en 2-1 chip lead. Nå gir Klein skjenk og Frode med pocket 7. Jeg tar en Frode, som han sa. Nå er jeg jo nesten all in her, hver hånd jeg må spille, vet du. It's race. Ja, 500.000. Ja. Med en ny økning da, så blir det enda færre storeblinder i stacken til Frode. Ja, han altså får han pocket 7 igjen. Denne gang er det han som snakker først. Han går direkte all in. How much? Under 10. 9,5, 9,6, 50. 9,625. Det ble 9,5 storeblind, litt for dyrt for Morten Klein, og Frode viser opp nok et 7-par, han. Ja. Hadde det vært en coin flip. Ja. Kanskje. Nei. Nok et dårlig tid, du kan bare vente på at jeg går all in med noen rør, og så... Du har ikke gjort, du har ikke vist så mye rør når det har gått all in. Hæ? Du har ikke vist så mye rør når det har gått all in, altså. Jeg? Ja, du virker jo. Jeg har jo aldri rør. 20 par hver, ja. Det er 7 par hver gang du går all in. Bygg meg. Ja. Frode Fagli er inne på et godt poeng her, at Morten Klein, han har jo ikke travelt. Han kan jo bare sitte og vente og la Lionsa gjøre jobben. Ja. Det han må, bør plukke opp en pott i ny og ned, for ellers så tar Fagli 1000 hver eneste hånd. Er det ikke mange hendene som skal til før Klein begynner å bli ganske short også? Så det er en sannhet med modifikasjoner akkurat det der. Ja, kan det være Frode ville at Morten skulle bare sitte stille i båten, ja, og la han plukke opp en storeblind her og en storeblind der? Jeg tror det var det som var planen med den kommentaren. Absolutt. Ikke bry deg om meg, jeg bare nibber av gården en chatong eller to uten at du behøver å tenke på det. Se en annen vei, og så går dette bra. Det er 30 ganger storeblind totalt i spill på bordet nå da, pluss de 10 ekstra som Morten Klein har mulighet til å veksle inn. Igjen pocketpar, igjen går Fagli og all in 8-2 hos Klein, og da blir det ikke mer spennende enn det. Det hjelper å få den type hender for Frodes del, da, for han får jo i det minste enkle avgjørelser. Utrolig lite sånn setup, så det har ikke vært noe, liksom. Det har ikke vært par mot par, eller det har ikke vært. Nei, dere er inne på det, gutter. Det har ikke vært noen store setups i hendene som har blitt delt ut. Ja.
da, Frode. Det er vel ingen åpenbar grunn til å ta foten av gasspedalen her når du får utdelt en S med 9 ganger store blind. Har dårlig magefølelse her, det er i hvert fall ingen tvil om. Ja, litt av grunnen til det er jo at Klein egentlig, altså frekvensen hans på å høyne fra knappen, den har vært ganske lav sammenlignet med limpefrekvensen hans. Men da, altså kommer det bare et syn. Ja, valgte det tredje alternativet jeg ikke trodde var der. Og da er det vanskelig, du sitter ut av posisjon, du har S-høy med 8 ganger store blind bak, og så fremt du ikke treffer, hva i alle dager gjør du hvis det kommer et C-vet? Nå kom det 3 rutter, 7, 8, 9, Klein har ruttekongen, og kommer nok til å bruke denne her. Akkurat nå er det Fagerli som har beste hånda, og blir satt all in Fagerli, og det der å syne for å treffe med 9 ganger store blind som man hadde, den er litt grann tricky når du har S3. Og så en hånd da. Jeg treffer par. Den hadde vært spennende å se. I floppen. Ja, ja, den hadde sikkert vært spennende å se gangene. Akkurat den der. Ja, og når det ene kortet ditt antageligvis da betyr bondpar, så er jo ikke det noe som gjør at strategien blir veldig mye bedre i hvert fall. Hadde du skålet hvis du hadde pushet opp det, eller? Du har vel den, du høyner ikke til 2000 av kastere. Ja, sånn jeg tenkte. Jeg hadde gjort det. Hæ? Jeg hadde kålet hvis du hadde gått all in før. Jeg hadde veldig dårlig S. Nei, det er tricky. Det er dyrt. Nå, Frode Fagerli ser det på bildekort. Meldte her tidligere at jeg pusher alle bildekort, men han skal være ganske glad. Ja, hadde hatt 2 levende kort da, men ja, dette hadde vært dårlig timing. Det hadde det. Jeg tror Morten Klein godt kunne tenkt seg å høre all in fra andre siden av bordet akkurat der. Ja, det ble en seig heads-up-duell dette her, og den er ikke over. Det er jo mye som tyder på at vi går mot, om ikke en avgjørelse, så i hvert fall et slags høydepunkt her da, med måten og frekvensen vi har all-in-situasjoner, så må det jo snart være noe som biter på. Fagerli får skjenk her, hadde pocket 3. Det er mye par, altså. Ja. Nå en liten stund. Det er sånne Mickey Mouse-par. 3 par, tror jeg, hatt 4 ganger. Ja, det er vel, vi har vel ikke sett av det, noe av disse bildeparra enda da. Det høyeste er 9 par, tror jeg. Det har du helt rett til. Og nå er vi vel veldig nære der at det har blitt delt ut 221 hender til sammen, så vi skulle jo sånn sett ha hatt en av hver. Og så Fagerli 8-5 nå. Direkte. 9-8. Og Klein kaster 9-2. Ja, nei, det han skal ha, jeg holdt på å si berømmelse for, eller berømmelse er det riktig, han skal ha skryt for det, Frode Fagerli, at han vet at han ikke kan sitte og kaste knappen hver eneste gang. Han må prøve å stjele blindene, og det er jo sjansen for at motspiller, vi snakket om det tidligere, har plukket opp et eller annet som han kan syne med. Den er så liten at det der vil på dette stadiet være profitabelt. No discounts. Og hvis man skulle få syn, så får man bare håpe at man har 2 levende kort. S2 for Fagerli, det er Klein som snakker først nå. Nå gir han Fagerli skjenk. Viser opp S der, Fagerli. Skal du først gi bort informasjon, så er jo dette her en type informasjon som ikke er noe farlig å gi bort. Total betydningsløs informasjon. Ja, ja. Det er klart du kan gi motspilleren inntrykk av at du har et høyt kortsnitt og så videre. Eventuelt så kan Morten Klein bli fornøyd hvis han hadde en litt sånn 50-50-avgjørelse på å kaste seg eller pushe. Så sa han at ok, jeg var åpen til å teste. Var det godt jeg tok riktig avgjørelse. 6-4 for Fagerli. Og han kaster. Du er litt heldig i dag, må jeg si. Hæ? Ja, sånn. Det har vært litt
Heldig, ja. Heldig, ja. Du, han sitter igjen med bøsse, Morten Klein. Du har fortsatt ekstra livet ditt. Jeg synes Frode Fagli er med. Fetter Anton tror jeg skal begynne å kalle det Fagli. Ja, men dette her er jo, dette er jo nydeling på høyt nivå, da, for Morten Klein sier jo egentlig rett ut at jeg er en mye bedre spiller enn deg, men du har vært heldig som har holdt deg i livet så lenge, og fortsatt har en sjanse til å kunne snu kampen. Cool. Limper inn her med dame 2 ut. Fagli har 9-3. Og han sjekker. Den observange ser i chatten nå at den neste matchen vi skal vise vil bli Jonathan Vedde mot Espen Ulen Gjørstad fra cirka klokka 6. Så da er det bare å planlegge deretter. Jeg tenkte jeg skulle vente litt grann med å snakke om det, men når pokerene har vært inne og annonsert allerede, så var det jo greit at du tok opp den tråden, Kjetil. Men det er altså den regjerende verdensmesteren i No Limit Hold'em, Espen Ulen Gjørstad, som skal opp mot det unge stjerneskuddet Jonathan Vedde, den yngste av Vedde-brødrene. Og her nede er jo nesten hele familien. Onkel Gunnar er her, og pappa Erik er her. Så de stiller sterkt, den familien. Jeg tror de har en intern konkurranse som er vel på høyde med Klein-slekta. Altså. Espen Ulen Gjørstad, altså, han er jo verdensmester, og det er ikke ufortjent. Han er jo en som har vært mye i labben og studert poker og GTO, og det gjør jo også Jonathan Vedde. Han og Bror Oskar. Har vi egen stream til og med, hvor de analyserer ting. Så det kommer til å bli en kanon heads-up match. Ja, det gleder jeg meg til. Cirka klokka 6, altså. Da jeg må ligge til en ting til, og så er det faktisk to, og dette her helt objektivt, det er to av de kjekkeste mennene du finner i Bratislava akkurat nå, som møter hverandre til headset-duell. Jeg har ingen innsigelser mot den påstanden. To av de kjekkeste og mest veltrente, faktisk. Og det her er faktisk altså helt objektivt. Men nå da, Klein med S9 og Fagerli i storeblind med konge 2 suit. Klein som setter Fagerli direkte all in. Fagerli har 7 ganger storeblind bak her. Teller opp. Skulle veldig gjerne ønske at den toeren var noen knep høyere nå. 5, mener du? Ja, eller gjerne. Altså, jo flere jo bedre, tenker jeg. Men. Ja, det er sant. Nei, hvis ikke du har par nå, så er det sikkert en GFA. Og så syner han! Er bak, har to levende kort her. Og det er for turneringslivet til Fagerli. Det er for å gå videre til andre runde i heads-up-turneringen. Morten Klein akkurat nå. Jeg tar ikke hånda før det over. Nei. Fistbump i stedet, da. Mikkel Ringsene, 6 dame knekt. Ok, det er noen muligheter for Fagerli fortsatt her. Konge 2 for å overta ledelsen. Nå er det ikke noe rønner eller bakturmuligheter. Kun konger 2 knekt på river. Og det betyr at Morten Klein er videre til andre runde. NM-arrangør Frode Fagerli, han kan gå videre til sine plikter, det han har å gjøre. Det er mye, og neste turnering som er fikstrimeturneringen som starter allerede i morgen. Her står Sverre klar. Ja, ta en liten prat her. Vi skal høre fra Morten Klein. Altså, når man trekker Frode Fagerli i en heads-up-duell, Morten Klein, da vet man at dette kommer til å vare, i hvert fall. Ja, det er sjeldent. Jeg har sett hverken jeg eller Frode avslutta blant de første, så det var helt rett. Det ble en lang, seg match. Men hva tar du med deg fra denne matchen her? Altså, er det noen høydepunkter eller noen crucial øyeblikk som du kan se tilbake på nå? Ja, det var at jeg tror begge hadde mye dårlige hender, men nei, det var en sånn jevn, tett, bra match som litt godt å komme i gang i første runde når det blir en sånn match.
Så, men det, ja. Men det et interessant aspekt akkurat det der, for at nå har du en kamp under beltet, du har en ganske tøff, lang og vanskelig kamp. Tror du nå at det lettere å gå inn I en annen runde hvis du trekker en som ikke har spilt, at det en fordel? Jeg tror ikke det noen fordel eller bakdel, men det for meg så fordel av å være godt trent når du skal inn I... Det en lang dag I dag. Nei, det bare fleipet. Nei da, det jeg tror det en fordel å komme godt I gang. Jeg tror ikke det noen bakdel å spille første runde I hvert fall. Jeg tror ikke du fleiper. En topptrent Morten Klein som klar for å ta med seg en NM-titel her I Bratislava, det tror jeg vi helt sikre på. Og hvorfor ikke heads up? Hvorfor ikke?